Føler vi bare setter i gang. Vi bare kjører. Ja. Ome Batty in the house! Det er faen meg hyggelig, ass. Hyggelig, bro. Det er sånn, etter at vi hadde den samtalen for, var det 2-3 dager siden nå? Ja, ja. Så var det sånn, jeg bare, ok, Funk han... Fresh. Ja. Ja, ja. Jeg følte det litt som plug, sånn, represent. Ja, ja, ja. Men det var så jævlig hyggelig, og vi snakket om, du sa, det er sånn, jeg føler at du er så jævlig inspirerende, og at det er et par kompiser av deg også som hadde sagt sånn, faen, du sitter inne med så mye, bare, gotta share that shit with the world. Ja, ja, ja. Og at det er sånn, det er litt fett med det programmet her, og, ja, ja. Og det er litt sånn at du fucka med den plattformen, synes jeg også er kult, mm. Og det er litt sånn, ja, derfor med en gang jeg hørte det her, at det var podcastet, så var jeg bare, ok, jeg er down med en gang, spesielt når jeg hørte det var deg også. Det var sånn, jeg har alltid hatt lyst til å gjøre noen podcast-greier da. Jeg bare sånn, fader, jeg har så mye å komme med. Og så er det kompiser av meg som har sagt, nei, du burde gjøre det, nei, du må komme på en podcast og ditt og datten. Og så har jeg til og med tenkt som, kan man starte en egen podcast, men kanskje om 10-20 år, nå har jeg andre ting. Men det er sånn, jeg føler jeg har så mye å komme, ønsker å dele da. Mm. Og spesielt å ha vært i media, vært i intervjuer og sånne ting tidligere, så er sånn alt, jeg føler jeg sitter på mye som kunne vært av value til andre, eller som er liksom spennende ting da, som jeg har lyst til å dele, men så kommer det aldri frem da, på intervjuer og sånne der TV-format og sånt, ikke sant? For de skal jo bare ha det fra sin vinkel, fra sitt syn. Yeah, word. Så det er sånn, ja, endelig. Ja, for jeg føler at du har liksom vært så mye i Medie-Norge også, med sånn, jeg husker du var liksom dommer i Norske Talenter, du har liksom hatt et par sånne ting som er sånn, yo, that guy is one of those people that made it. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke om made it, men... Hva tenker du på? Nei, men da, du har litt den viben da. Du er liksom en som pullet ut av Holmlia og liksom ja, ja. Oh, ja, sånn sett, ble ja. En av de ja, ja. Folka som det, folk det, vet hvem er da. Ja, ja, ja. Det er jo en sånn ting på en måte. Det er litt sånn... Jeg har made it well mentalt og fysisk. Ja. Og det vil jeg si, det var en kompis av meg som pratet om her en dag. Han var i studio, så der vi pratet om... Ofte når jeg går i studiosession så kan jeg ha sånn samtaler i 5-6 timer før vi starter å jobbe. Og så blir jeg her, nå har vi... La oss starte å jobbe, liksom. Jeg sitter og prater så lenge. Mm. Jeg synes det er veldig viktig når du skal skape noen ting, eller, og bare prate og sette en... Jeg er så sterk på vibe, ikke sant? Energi. Og så jeg hadde pratet sånn 3-4 timer, og jeg bare, wow, fy faen, du har gått gjennom noen syke ting. Altså, folk vet jo bare veldig mye om sånn Hollywood, Glitz and Glamours, eller MJ, LA, og du har reist verden rundt. Og ja, opplevd alt det store der som er helt fantastisk, men det har også vært mange andre sider, liksom, som folk ikke vet om, som kanskje ikke er... Eller som ikke har vært så veldig positive, da. Mm. Så han bare, shit, du er well put together. Du har... Liksom, you came out well. Og så jeg har ikke tenkt på det da, men det at han bare sa det der, det var noe som satt meg da, sånn i hele sommeren, jeg bare, wow. Jeg stiller noe ikke til mamma, jeg bare, vet du hva, I made it, liksom, I came out well gjennom alt sammen. Hyggelig, ja. Ikke bare ting jeg opplevde fra reiser, men bare Holmlia, liksom, miljøet jeg kom fra, gutta jeg var med og hele pakka der, så, mm. Ja. Det der er hyggelig, fordi det er sånn, det er en fet greie, når du også var, det er sånn, vi snakket om det, og du plutselig bare, ja, men det er sånn, jeg har liksom hatt muligheten til å møte masse folk som Mandela og sånn, bro, det er ikke så mange fra nei, Oslo som bare, ja, jeg har hengt med Mandela. Ja, ja, ja. Det er ganske weird. Altså. Mandela faktisk flere ganger. Det var sånn, og en gang husker jeg at jeg hadde noen veldig spesielle samtaler med han. Og det var sånn, når jeg snakker om det, så virker det skikkelig veldig casual. Mm. Det er ikke sånn, folk, nei, det er, som du sier da, det er Mandela, det er jo sånn. Og selvfølgelig, jeg ser jo nå hvor svært det var, hvor spesielt og sånn spesielt liv jeg har levd da, på en måte. Men... Når du vet, det er sånn, du vet hva du vet, ikke sant? Hva, det, for meg var det der og da, så var det sånn, åja, selvfølgelig skjønner at det er presidenten og ditt, ja, kult. Men jeg brydde meg mest om, hvor var det godteri her som jeg kunne ta, skjønner du? Så der, hva som steder jeg reiste, sånn pleide jeg alltid å gå rundt og se, og så nok er det noen snacks godteri som jeg kan ta med meg videre. Og faktisk på den der, en av de greiene, det finnes en video det, video av det når jeg sitter på fanget til Mandela. Og så har jeg sånn, og så de sitter og prater med sånn politiker rundt der, så sitter jeg og gjør sånn her, så har jeg sånn lite belte på beltet mitt, har jeg sånn Skittles, festet på beltet, og så tar jeg liksom et par Skittles ut, og så ser han Mandela det da, og så gir han Mandela en Skittle. Det er litt sånn, når jeg ser på den, jeg bare, okay, det er funnet. Det der er uten film, det der er lettis. Ja, det er faktisk sykt. Ja. Ja, fordi det er sånn, fordi du vokser jo opp på Holmlia, mm. Og det er sånn, hvis jeg på en måte, hvis man tar liksom, ok, Ome Batty, ground zero, du er liksom 0 år, mm. Og du blir født, hvem er det som på en måte fyller hodet ditt med ting da? Og hva slags miljø er det der rundt og sånn da? Nei, jeg vil si fra jeg var født liksom, så jeg var sånn ekstremt mamma-gutt. Mamma var rundt meg hele tiden. Så jeg må gi mest av æren til hun for det der, altså. Og så søstra mi da, jeg vokste opp med søstra mi også. So, of course, vokste opp. Men det kunne vært at vi ikke gjorde det. Men hun var også en stor del av oppveksten min, og hadde stor innflytelse på meg da, med alt sammen, med innenfor kultur, musikk og sånne type ting, og introduserte meg til veldig mye. Men
igjen mamma også, vil jeg si. Fordi, spesielt når det kommer til musikk, hun spilte så veldig mye. Altså, til en dag i dag så hører jeg sånn, jeg får veldig ro i meg når jeg hører på Motown-musikk, eller gammel soul-musikk. Og når jeg spiller så folk kan tro at ok, jeg har det fra MJ eller en greie der. Og det er jeg sikkert også, men det er egentlig fra mamma, for hun spilte så ekstremt mye av det da, når hun var... Og mamma er sånn, hun er en hvit da, norsk dame, men jeg har alltid sagt at mamma er svart på innsiden, fordi hun har så mye soul. Og faren min er i Pakistan, så han har jo en mørke side, men sånn, jeg kan nesten si at jeg får mest av soulen min fra mamma. Heftig. Så. Og søsteren din også er plukket. Er hun eldre? Eller? Søsteren min er 6 år eldre enn meg. Ok, heftig. Ja. Heftig. Hva slags musikk var det hun hørte på? Det var alt fra, og hun var sånn musikkfanatiker, det var alt fra Madonna, Prince og Michael Jackson. Det var liksom sent 80-tallet, tidlig 90-tallet. Så var en som var mest popen der. Det, på den tiden var, er det hun var på, og som jeg også da satt som liten gutt og bare fikk med meg alt. De tiden jeg ikke var ute og skatet eller drev med blading eller pranka eller drev med litt sånn faenskap utenfor, så var det hjemme og så jeg på liksom hva en søsteren min så på det, så bare som en sponge, liksom en svamp, ikke sant? Bare soaker opp alt sammen og ser, og så jeg opp til henne også, så var en hennes, hvis henne så på noe ting, så ja, det er det kule ting, da må jeg se på det også. Så jeg har mye å takke henne for oss, for at hun, ja, ting som hun influenced meg med. Ja, hva med kompiser og sånn? Hvordan var det du liksom ble kjent med, eller hva slags folk var det du hang med? Det var liksom omgangskretsen, liksom gutta som var naboer da. Mange av dem var sånn, hva skal jeg si, litt rebelske også. Jeg følte sånn på den tiden her, sånn det kulle som jeg vokste opp med, var kanskje de som var mest rebelske på Holmlia på den tiden. Og jeg var sånn midt oppi den sørpa der. Og det er jeg veldig glad for, fordi jeg har lært og erfart så mye gjennom den tiden av liksom, å henge på det. Og liksom. Så jeg var sånn veldig, veldig mye ute også, selv om jeg var hjemmegutt og hjemmeskjær og alt sånt. Jeg har alltid vært det til en dag i dag, men jeg var skikkelig sånn, jeg likte å være ute med gutta, så lenge jeg liksom, alltid strekket det. Så hvis jeg må være hjemme 8, så var det sånn, da kom jeg inn sånn. Men jeg hørte på mamma alltid, så jeg var sånn ganske lydig av meg, men det var sånn 1 på 8, så var jeg sånn, jeg skulle alltid stretche det da. Så ja, veldig mye ute med gutta og ja, hadde stor innflytelse der også. Hyggelig. Hva var det som var kult i deres kliks da og sånn? Ja, og vi var sånn, vi prøvde ut alt sammen. Alt fra om det var skating til basketball, til fotball, turning. Og det som er, det er sånn, vi prøvde ut alt mulig rart, ishockey til og med. Og jeg var alltid sånn, jeg ønsket, jeg var så konkurrerende. Det er en ting jeg husker siden jeg var liten, ekstremt konkurrerende. Og jeg husker blant annet en av gutta i nabolaget, han skulle lage sånne hopp, sånne der små ramps. Men han gjorde de aldri selv. Men han brukte meg som forsøkskanin, for han skjønte at jeg var gær nok til å bare kjøre på uten å tenke. Jeg bare gjorde ting. Du var en av de, ja. Tenkte jeg på konsert. Jeg var en av de. Vilmann kom jeg, ikke sant? Skulle aldri gå med beskytter eller ingenting, for det var ikke kult, ikke sant? Så jeg brydde meg om at jeg må se fresh ut og hele bakka. Men han prøvde å lage de billigste hoppa. Og de var ikke stødige heller, skjønner du? Så det gikk ofte på trynet der, men... Hva var det spørsmålet? Nei, hva er egentlig hva som var fett der? Ja, ja. Ja, ja. Men jo, vi var ekstremt... Jo, jeg var kanskje sånn... Poenget med det var kanskje at jeg var litt sånn... Jeg likte å showcase litt, og vise at jeg kunne gjøre alt. At jeg var god på ting, da. Mm. Og ekstremt konkurrerende også. Og jeg tror mye av det har også... Eller stor del av det er 100% at jeg var lavere enn alle sammen. At jeg var mindre enn alle sammen. Jeg bare, ok, jeg er ikke mindre. Jeg kanskje måler ikke opp til visse ting. Men når det kommer til å gjøre ting, om det er sport eller aktivitet eller samtaler om hva enn det var, så skulle jeg være best på det, som jeg skulle være bedre enn de da. Og nå på den måten der i stedet for. Og jeg husker sånn, en ting som sitter veldig sterkt inni meg, det er sånn når vi gikk på, og jeg var veldig flink faktisk, jeg vil ikke si at jeg var amazing, men jeg var litt above average på nesten alt jeg gjorde. For jeg var, og jeg tror ikke det, fordi jeg var ikke fysisk bygd til det, men det mentale var det som styrte meg. Det der husker jeg også sånn, det er sånn litt samme greie, men ja, selvfølgelig, Østkanten på Oslo er liksom, det er noen likheter også. Men sånn, Løkka tror jeg var annerledes enn Holmlia. Mm. Men fortsatt så hadde du litt den der, ok, du skal være ganske sånn, du skal være litt tøft, du skal være litt kul, da. Og jeg følte at alle de som var på en måte minst eller noe sånt, de var alltid sånn, jo, det mentale var sånn beinhardt. De skulle gå outrageous for alt mulig. Ja, ja, ja. Det er det jeg mente med, å, du var en av de som var sånn hoppet og klatret opp for ting. Ja, ja. Faen, liksom. Absolutt. Ja. Det er virkelig noe med det, altså, med folk som er lave eller som er mindre. Mm. Det er noe ekstra i det. Men det kommer an på person også. Men det er sånn et perfekt, føler jeg, eksempel på akkurat den type greia der. Da.
Men det som jeg husker var skikkelig nederlag, vi var på barneskolen, det var sånn konkurranse, sånn sportsdag, og vi skulle kaste ball, og så var det sånn medalje som ble gitt ut. Og jeg husker på alle de forskjellige sportstingene vi prøvde ut, så nådde jeg sånn, det skulle ikke så mye til der for å få gull. Og jeg fikk gull på alt, men når det kom til å kaste ball, så fikk jeg bronsje, og så fikk, husker jeg at kanskje sånn 70-80% av alle sammen i klassen fikk gull. Men altså jeg fikk bronsje der, det var sånn skikkelig nederlag, jeg husker det. Det er noe jeg husker mest fra barneskolen, var det der. Og det var irritert meg så mye, jeg var så skuffet. Bare, ok, var det jeg som gjorde feil? Var det han som, var det, jeg var sur på læreren i et par uker, fordi han hadde juksa, skjønner du? Men nei, det var jeg som ikke var sterk nok, fysisk sterk nok, liksom. Så etter det bare, hei. Og jeg tror det ga meg litt sånn ekstra ammo, ok, neste jeg prøver nå, jeg skal bli best, jeg må gjøre det, jeg må bli bra på det. Ok, heftig, du hadde den mindseten der, liksom, ja, ja. Det var sånn, det var ikke go down and give up, det var sånn, nei, da skal jeg rive alle, liksom. Skal bli sånn. Ja, det ga meg bare mye mer sånn ammo, vil jeg si. Mm. Men jo, så i mellomtiden prøvde jeg alt fra, liksom, jeg gikk virkelig på karate, turning, friidrett, basket. Det var en ting selv om jeg er lav, men det var en ting jeg faktisk var god på. Det er litt senere i tid, da, men så var det dansen. Yeah. Når jeg fant dansen, så var det det som jeg føler som ga meg conference, da. Og hvor jeg ikke brydde meg om jeg ikke kunne spille fotball, om jeg ikke var god på det, eller for å liksom prøve å passe inn, da, ikke sant? Jeg føler sånn, til og med 70, til en dag i dag, 70-80% av kids som spiller fotball, jeg føler ikke det er fordi de elsker fotball, eller har så kjempeinteresse for dem. De gjør det fordi det er belonging, de føler tilhørighet, og de føler at de er en del av noen ting, ikke sant? Og det er det alle gjør, liksom. Ja, ikke sant? Så, Norge er det jo, det er jo største sporten, 100%. Ja, ja. Vi snakket faktisk litt om det der, med at det var, på den tiden så var det ikke så kult å være danser. Nei. Mens nå så er det sånn, oh, ja, men det er akkurat det også. Fett, liksom. Og på den tiden her, så jeg er veldig glad for det, at jeg fant, og jeg kunne fortsatt, liksom bare fortsatt med forskjellige ting, og prøve å passe inn i forskjellige ting, da, eller være god på ting, siden det var en ting jeg virkelig ønsket. Og så har det litt med det der greia vi har pratet om tidligere også, bare liksom halvt norsk, liksom mixed race. Mm. Du har en ekstra sånn, ja, du har ikke 100% belonging, da. Det er litt sånn sterkere greie, det er sånn typiske greie, ikke sant? Du er ikke norsk nok for den siden, du er ikke utenlands nok for dem. Yeah, du kjenner ikke godt i det også. Yeah. Og, men jeg er så glad for at jeg fant dansen, da. Og det er sånn, men da, sånn jeg føler det krevde mye, liksom, i dag så er det lettere for en kid å bli en danser i miljøet vi er i forhold til hva det var på den tiden der, på sånn tidlig 90-tallet, når jeg startet, for det var ingen gutter som danset i det hele tatt. I hvert fall ikke noen små kids, og jeg kjente ingen som danset i det hele tatt, kjente ikke til noen dansemiljø, ingenting, men det at jeg fant det, det var sånn, det ga meg konfidensen over alt sammen, og liksom, det ble jo min passion, og jeg hadde aldri visst det hvis jeg ikke hadde prøvd, ikke sant? Det var ikke sånn at jeg hadde kjempeinteresse for dans, og jeg bare, jeg har lyst til å danse siden jeg var liten, jeg har sett på alle disse tingene, og jeg vil gjøre sånn. Det er sånn, jeg så på Bruce Lee, eller jeg så på Karate Kid, jeg vil bli, så jeg på Rocky, så skulle jeg bli bokser i 2 måneder. Det var litt sånn hardbarka aktiviteter i stedet for, da. Så når moren min har liksom hørt at, når jeg sa til henne en dag at jeg kan danse, så var det sånn, hun ledde nesten av meg, sånn, ok, du liksom danse, hun tok det ikke seriøst engang. For da hadde jeg øvd litt i en periode, ikke sant? Og jeg husker jeg fikk en sånn, for å fortelle det veldig kort, det er ikke en kort historie, men jeg skal prøve. Nei, kjør på. Jeg puttet på en hatt, ja. Hadde fått av ungaren min fra Tunis, og så var jeg foran speilet hjemme, jeg husker akkurat hvordan det så ut der, jeg husker hvilke farger det var, nå var det annerledes der da, hvilke farger det var på veggene, hele pakka, hvor liten jeg var i forhold til speilet, du kunne akkurat se hodet mitt. Og så husker jeg bare tok på en hatten, og det var ikke noen andre hjemme der, eller i hvert fall ikke det rommet, og så bare gjorde jeg en sånn liten move, jeg husker ikke hva det var, og så bare så jeg på meg selv, jeg bare, du ser kul ut, det her er, du er kul, ass. Jeg følte meg veldig kul, skjønner du, og det ga meg så ekstremt selvtillit der da, at ingen kunne ha sagt noen ting til meg, skjønner du? Told me otherwise. Jeg visste at jeg var, akkurat der og da, var jeg the shit. Og det øyeblikket der ga meg så mye confidence, som senere førte til dans, ikke sant? Mm. Ikke for at jeg ville ikke gjøre tekniske ting og gjøre sånne, ikke sant, spesielle ting, men bare den kulheten da, som jeg følte som ga meg selvtillit. Mm. Og så startet jeg å trene og danse sånn. Moren min pleide å vekke meg på morgenen, før hun selv skulle på jobb. Så var vi sånn halvtimes tid sammen, og så måtte hun dra på jobb, og så hadde jeg 10 minutter alene, hvor jeg ventet på kompisen min som skulle ta følge til meg på skolen. Og de 10 minutterne pleide jeg da å gå gjennom søsteren min sine VHS-kassetter, og putte det inn, og så ta play på veien som var der. Og da var det ting som hadde tatt opp fra MTV og forskjellige ting. Ja. Det var Madonna, Prince og Michael Jackson. Og så når det kom til dansen, så var det selvfølgelig Michael Jackson jeg så på. Og veien jeg så, var det sånn, ok, jeg bare så på. Og så etterhvert prøvde jeg å etterligne, og prøvde bare å gjøre det samme. Og så, men det gjorde de skjul da, i sikkert, jeg vet ikke hvor lang tid, kanskje et par måneder eller noe sånt, til jeg
har lært det til en viss grad å bevege meg da, med den samme swaggen. Jeg vet ikke om jeg kunne danse, men jeg hadde en swag på en måte. Og det er sånn, det er et kleint ord, men jeg bruker det. Ja, kjøp. Men jeg pleier å si noe sånn swag over skills, og jeg var litt sånn veldig på den bare kulheten og liksom følelsen av det. Og så en dag sa jeg til mamma og ungen at jeg kan danse, og da hun tok jo ikke det seriøst i det hele tatt. Hun bare sånn, jeg ledde meg, du er jo den kid som skater raskesparten i bakka her, og så skal du danse nå. Men så viste jeg det til hun, og så hun at okay, han kan danse, og hun ble jo... Jeg har sagt det, jeg sa det sånn forrige dagen også til moren min. Moren min ga meg sånn... Og når hun så det, så var det sånn... Ja, det her er ikke for deg, det kan være litt skummelt, du kan bli mobba, eller den greia der. Hun ga meg 100% support, sånn fullt ut. Og ikke den type parent som pusher kiden sin, som hei, gå på en scene, gjør sånn og sånn, som... Det er veldig mange tilfeller, ja. Men bare sånn, hei, det her er bra for deg, det ser det gi deg glede, hva kan jeg gjøre? Så begynte hun å liksom sy litt kule jakker til meg og litt sånne små ting. Og det er bare det at hennes support da, og liksom måten hun inspirerte, eller motiverte meg på, ga meg kappe da, til å liksom kunne fly selv. Og det var sånn, her, bare her, til en dag i dag, som jeg har ikke danset på flere måneder, forrige dagen var mor min på besøk hos meg, og så når hun var der, så puttet jeg på noen sånne videoer. Jeg har lyst til å se på noen musikkvideoer, jeg pleier å introdusere hun til sånne nye populære ting, og så viste jeg noen sånne Chris Brown-videoer. Og hun digger det jeg liker, ikke sant? Og så sånn... Og hun elsker svart musikk og svart kultur, og det hun synes er kulest, ikke sant? Og så viste hun... Og så etter vi så det, så er det sånn... Vi har samme forståelse for hva vi synes er kult, begge to. Veldig likt syn på det. Og så merket jeg at jeg bare begynte å danse mens hun var der. Og så bare, shit, altså, etter hun hadde dratt, så bare, jeg får lyst til å danse nå. Og jeg vet ikke, det er et eller annet med energien hennes, hvor moren min er kanskje den som har motivert meg mest til å ville å danse. For den bare gitt meg den, ja, konferensen og liksom, den kappa da. Heftig, ja. Sånn... Det, ja, det blir litt lang historie her. Nei, nei, men hvordan var det med gutta sånn, når du først liksom, yo, jeg er danser? Ja, ja. Nei, det var sånn, jeg var mobba fra før av. Mm. Fordi jeg var lav, ikke sant? Jeg var mye et hode lavere enn alle sammen. Så jeg var vant til å bli sånn ekstremt mobba. På Holmlia på den tiden her, de var brutale. Mm. Og så det var sånn, da ble det bare enda mer mobbing, ikke sant? Hva er det du driver med danser? Og så som tiden gikk, så ble håret mitt lengre og lengre og lengre. Og det førte bare til enda mer mobbing igjen. Og så hadde jeg veldig sånn, hva skal jeg si? Jeg vil ikke si feminint, men jeg hadde ikke sånn der ekstremt hardt ansikt når jeg var kid. Det så veldig soft ut. Mm. Jeg kunne ligne på en jente. Og det var sånn også, jeg husker, i flere år. Du har bare, det her er recipe for... Ja, disaster, skjønner du? Så i sånn 5 år så trodde alle sammen, eller ikke alle sammen, men veldig mange trodde at jeg var en jente. Og da mener jeg ikke venner eller sånn, selvfølgelig. Jeg mener, hvis jeg var på en restaurant, eller hvis jeg var out in public og møtte noen, så de så på meg, what is she want? Skjønner du? Ah, ok, got you. Hun, det var sånn, åja, så folk, fordi jeg hadde så langt hår og sikkert veldig sånn soft ansikt, så folk trodde at jeg var det. Men jeg vet ikke, jeg ga litt faen i det. Jeg tror kanskje det var dansen som, det liksom jeg hadde gitt meg så mye confidence, at jeg dreit til det der. Jeg vet at jeg hadde shit, du kan kalle meg jente eller hva enn dere vil, men... Dope, ass. Jeg tror fortsatt ikke jeg har møtt noen fra Holmlia som har dårlig selvtillit. Jeg skjønner ikke hva det er med det stedet, men jeg føler at alle er sånn. Uansett så går alle med hodet høyt. De gjør det, de gjør det der. You can't fuck with me at all. Ikke det hele tatt, can't tell us shit. Det er sykt. Kanskje fordi alle blir så harde. Ja, jeg tror det er et eller annet med det, ass. Jeg snakket med en kompis fra Haugerud som var sånn, da bare skjønte jeg, for han var sånn ram på disse. Og så bare, for vi gikk på handelsgym sammen. Mm. Vi var liksom noen av de østkant-kidsa som begynte på vestkant på videregående. Og husker jeg at jeg følte det var en sånn forskjell på østkant-dissing og vestkant-dissing. Mm. Mm. Jeg vet ikke, det her er sikkert helt feil å melde som et term, men at det var sånn, for da østkant-dissing, det er dissing som nesten hjelper deg opp. Ja, ja. Østkant-dissing er det som trekker deg. Ja, det kan være litt sånn slemt på en måte, sånn annen måte. Ja, sånn ovenifra og ned type approach, men mye dissing på østkanten er... Det er, vet du, det er sant det du sier, altså. Det er sånn, ikke tro du er en dritt. Ja, ja. Ikke tro du er en dritt, men så er det med sånn smil som er sånn, I fuck with you, ja, ja. Egentlig, liksom. Mm. Det er mer love, på en måte. Ja, det er et eller annet. Det er sånn der, jeg kan være veldig sånn ertende til en dag i dag, og jeg mener ikke sånn disse på en sånn slem måte, å være sånn en drittsekk, liksom. Mm. Men jeg kan tease veldig mye. Liksom alt fra familiemedlemmer til nevøene mine, til dama og veien der. Og så mener jeg det litt, alltid med litt charm, da, ikke sant? Og så noen ting kan være litt sånn, litt... Ikke at det er slemt, men litt sånn, det, jeg sa, men jeg pleier å si sånn som en excuse, den er kanskje litt dårlig, men jeg sier sånn, we tease the ones we love. Ja. Og så er det sånn, og så er jeg, like, jeg er veldig glad i sånn, fascinert over mennesker som karakterer, så jeg kan sitte og se på en ting, og sånn, her om dagen var jeg hjemme, og så sånn, og så jeg på moren min, og så var jeg sånn, det var et eller annet hun tok veldig seriøst, og så,
merket jeg at det bare, jeg begynte å le litt. Sånn, ikke at jeg ledde av henne, men jeg bare ledde av situasjonen og karakteren. Da, ikke sant? Og det var ikke sånn frekt ment, det kunne virke litt sånn, men jeg var i sånn kjempebra humør. Da, men det er et eller annet med, ja, med mennesker og bare sånn characters som jeg elsker, i filmer også. Jeg elsker noe av det, noen liker best stories og ditt og datten. For meg er det sånn stories, men også characters som altså, spiller så stor rolle for meg. Mm. Og jeg tror det også går litt hånd i hånd med dans og performance, faktisk. Fordi når du skal lage dans, eller hvis du gjør en type move, eller en type attitude som du skal embrace, så må du ha forståelse for den karakteren der. Du vet hva slags karakter du embracer, ikke sant? Så det er sånn, også med skuespiller også, tror jeg det er en stor greie. De må være liksom, hva skal jeg si, fascinert og interessert i karakterer. Ja. Hvordan er det med, fordi dans og sånn, når det liksom er, det er jævlig sånn expressive, og det er, jeg synes at det er jævlig helt å følge med på. Ja. Og det er en sånn, jeg synes på en måte det er en sånn ting som er så, på en måte spirituelt også, at det har en sånn, ikke la meg hoppe på det der, hvor spirituell dans er. Jeg må bare si det kjapt, fordi folk sier sånn, nei, jeg er veldig glad i å danse, men jeg er ikke så god da, Jeg sa helt plass ut at det går helt greit. Alle mennesker er glad i å danse. Folk sier sånn, nei, mange som ser på deg, nei, jeg er ikke det, jeg bryr meg ikke om dans. Jo, det føles godt å danse, men det bare ser ikke bra ut på alle sammen. That's it. Men det er human nature. Når et barn er født, før et barn, en baby kan gå eller prate, putter på musikk, så beveger den seg, ikke sant? Den danser. Og, men som du blir eldre, så er det sånn folk utenifra, så blir det sånn, åja, når du begynner å bry deg om hva folk synes, meninger og, ikke sant? Og så blir det mindre og mindre og mindre. Det blir bare mer snevert hele tiden. Til slutt, ok, nei, jeg kan ikke danse, så da kan jeg ikke gjøre det. Men hvis du tar deg et par drinks og er på byen, da danser alle og koser seg. Hvorfor det? Fordi du har drept egoet ditt. Du har impaired your mind. Det er det alkohol gjør. Impairs your mind, but opens your heart. Heftig. Og det er samme det går tilbake på, jeg må bare si det siden jeg var inne på det. Mm. Det jeg prater om nå, men nå, se, nå spacer vi opp, det er forskjellig, du må hente meg tilbake. Den er fin, den der. Men du vet, ølbriller. Ølbriller er egentlig et veldig fint begrep, for folk tenker sånn, ok, du har vært med en dame, og så har vært dritafull, eller hva enn som har skjedd, og så har du våknet dagen etter, så bare, ikke sant? Men egentlig, så har det vært noe veldig real der, i den connection. Man må egentlig ikke overse hvem du våkner opp da, fordi du har gått etter ditt hjerte, du har impaired mind, dritig i det visuelle og det som, ja, hva skal jeg si, det overfladiske, og kjent med hjertet ditt, så det er egentlig noe der. Ok, det er jævlig. Kanskje du det? Ja, men det er fint. Jeg liker den teorien der. Altså. Men jo, hva er det sagt for noe? Jo, med dans, men, det er 100% human nature, og jeg føler det er ekstremt spirituelt, og spesielt for meg også, så er det sånn, jeg er ikke noen teknisk danser, det er bare mer, det er spirituelt, og det er sånn terapi for meg da, en form for meditasjon. Men det er, det er en ganske sånn individuell ting og sånn, og det er samme sånn spiritualisme og religion og på en måte virkelighetsoppfattelse og sånn. Hva er det de sånn, det er et kjempeåpent spørsmål da, men hva er det du har på en måte både vokst opp med, og hvordan tror du synet ditt på virkeligheten har forandret seg? Siste året så har jeg liksom, ja, blitt en egen path da, som er spiritual, 100%. Og jeg liker egentlig ikke begrepet spiritual, men det er det der, og grunnen til jeg ikke liker det, er fordi når du da putter en label på ting, og da tror folk, åja, det er det det er, da har vi liksom dems, hva heter det, preconception, eller da lager, har de allerede en preconception på hva det er, men for meg kan det kanskje være noe helt annet. Men ja, vi heter free soul, free thinker, free spirit. Ja, fordi jeg føler at det er ganske mange nå som har en sånn følelse av, inkludert meg selv, som har en følelse av sånn, det er noe mer, men det mer passer ikke helt inn i en tradisjonell religion. Og det er sånn, noen på en måte har litt sånn buffet, de sampler litt fra ulike religioner og litt buddhisme og litt og datt. Mens andre har en sånn, nei, men jeg vil følge, på en måte, jeg vil finne mitt svar på hva virkelighet er, og hva meningen er, og et eller annet sånn med, som vi har snakket litt om, liksom, law of attraction og ting, er det sånn, ok, universet, er det en ekstra ting? Men da er det jo liksom, hva er forskjellen på det å kalle det Gud, eller energi, eller source, eller the vortex. Ikke sant? Men jeg tror sånn, alle religioner har sannhet i seg, og jeg tror alt sammen kommer fra en kjerne, og så har det bare blitt dratt ut som forskjellige tråder, og så har de puttet en label på det, en label på det, og label på det, og så tror jeg mennesker og kultur har gjort det til veldig forskjellige ting da, mens det egentlig kommer fra en greie. Du ser det, det er sånn til og med kristendommen og islam, de sier, jeg vet ikke hvor det er, i kristendommen sier det, the kingdom of God is within, det betyr Gud er inni deg. Jeg mener ikke, jeg sitter ikke og sier sånn, åja, vi er guder, men, og islam sier de også noe,
Jo, men så ikke undermine det heller faktisk. Nei. Men i islam har de noe lignende også, sånn at du skal se, du er speilbildet av, jeg husker ikke akkurat. Jeg skal ikke rephrase det, for jeg husker ikke akkurat det, men det er veldig mange likheter, men det er bare tolka og sagt på forskjellige måter. Filosofi er egentlig philosophy. Nå drifter jeg her. Word to Osho. Jeg vet ikke om du vet om Osho er. Nei. Han sa det en gang. Philosophy is philosophy. Okay. Fordi det betyr du er en seeker. Du vil bare svare. Og jeg ser på meg som en seeker på en måte. Men etter det jeg hørte det, så bare, ok, det traff meg litt. Jeg må chille den. For hvis du skal seeke hele tiden og lete, you will always be a seeker. Fordi det er faktisk, ja, den er jævla fin. Fordi det er en sånn, det merker jeg at jeg har litt mistet et par sånn tidligere bekjente og sånn. Tok mye sopp og LSD og ditt og datt, og mediterte seg til himmelen og alt det. Så er det sånn jeg føler at noen mistet litt sånn, et eller annet grep på oss og noen stabilitet da. At det blir liksom en sånn evig søkende. Vi snakket litt om det, at det er en sånn... Ja, evig søkende, du vil bare og, mer og mer. Ja, og man glemmer å appreciate hva som er her nå. Og at det liksom er en sånn fleksibel mind, at du er liksom åpen for alt mulig, og du er sånn, stiller evige spørsmål, men også har noe stabilitet som er sånn, ja, men jeg vet at visse ting er konkrete, visse ting er real, og sånn og sånn skal man være, for det er jo noen som, jeg føler at drifter off litt, eller at det blir nesten sånn, jo, du kan ha en normal samtale med folk, fordi de er liksom bare, og, men bro, men the consciousness, bro, du vet, you bro. Men litt av det der er ego også, du vet det? Til og med det å liksom ha mer og mer, og du vil, og er sånn, jeg kan si det fordi jeg kjenner meg selv igjen i det. Jeg har vært på et par psychedelic trips som har forandret meg og hatt ekstremt stor impact på meg. Og da er sånn, jeg vet jo sånn her, du vil se mer, du vil lære mer, og du vet, nå har jeg sett en helt annen dimensjon, eller hva enn du vil kalle det. Så vil du bare ha mer og mer og mer. Men det er sånn, hei, du må skille den. Du må vite den er nok av nok. Ikke noe nok av nok, men du trenger ikke alltid være på en evig søk. Og det er sånn, med alt da, fra om det er, og det går tilbake til sånn dagligdags ting i livet, om det er et parforhold, om det er karriere. Det er sånn, man må skjønne når ok, du er good nå, du trenger ikke mer og mer og mer. Altså, nok, hvis du er en artist, nei, men jeg er så stor, jeg vil bli enda større, og så vil du bli mer powerful, eller så vil du vil bare ha mer og mer og mer, mens hei, du er på et veldig good sted nå, og så glemmer man, kan man miste lose sight of hvorfor du gjør det du gjør egentlig. Og, altså, og det sier jeg fra ting jeg har selv sett på nært hold, og jeg, det er en ting jeg liksom prøver å love meg selv, sånn, jeg vil kun holde på med det jeg gjør da, når det kommer til karriere, musikk, dans eller hva enn det er, så lenge jeg fortsatt, så lenge jeg har passion for det, og så lenge jeg har, hjertet mitt fortsatt er i den, hva enn det der er da, i stedet for å, nei, det som egentlig driver meg nå er egoet mitt, fordi jeg vil accomplish det, fordi jeg har ikke accomplished det, og jeg vil gjøre det, fordi det er egoet mitt som prater egentlig. Men så har jeg kanskje egentlig mistet den sparken som jeg hadde for når jeg startet, så vidt jeg, ok, nå er det der, du har ikke den sparken, det er greit å starte på noe nytt. Og sammen med forhold, liksom, er folk fin, er sånn, når det er med en dame, liksom, sånn, ok, kan man begynne å se på andre og være interessert, men hei, er jeg et godt sted nå? Du er et veldig bra sted. Comfortable sted nå, men det er ego det også, og det er veldig sånn mannlig, sånn masculine ting da, å ville conquer, vil conquer alt sammen. Og derfor sånn, det går tilbake sånn, det spirituelle igjen, det er så viktig å ha sånn, menn kan bli skremt av når du hører det feminine, men det er så viktig å ha sånn balansen mellom feminine og masculine, og det er sånn der, det er en ting som jeg har lest, sånn, for jeg har kjent meg veldig mye igjen i det da, men å ha den balansen der da, da mener jeg ikke sånn, bare visuelt og maskulin eller sånn feminin, men energien din da. For eksempel dans vil jeg si sånn, det er en veldig feminin ting egentlig. Ikke sånn, sånn feminin, men hvor det kommer fra, for du gir fra deg selv på en måte. Og der føler jeg også, det er jo litt ulike typer sikkert da, at det er noen som er veldig sånn, hva skal jeg si da? Ja? At det er myke bevegelser, og så er det veldig sånn hare. Det er litt den yin og yang tankegangen i noe østlig teologi også. Men faen, hva tenker du om? Men det du sa der, jeg tenkte på hvorfor sa jeg at dans er en feminin ting. Da mener jeg ikke sånn, for jeg kan gjøre ting som er bom, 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 sa, som er ekstremt. Ja, nesten noen crumping. Ja, og det gjør det selv. Men jeg mener, for at det skal komme ut, det er en kreativ ting, ikke sant? Og det kommer for å være kreativ, så må du være open-minded, og det er en feminin energi. Damer er alltid, eller ikke damer, men jo, det feminine er alltid open to receive. Menn skal alltid penetrere, og da mener jeg ikke sånn penetrere sånn, men samme som, du skjønner hva jeg mener, de skal conquer alt, sånn, men de er ikke open, ikke sant? Men når du er open, så er det sånn, da kommer det mer energi, da føler jeg du er et sted hvor du kan gi mer da, det er sånn, bare for å avslutte det, det begrepet diva, man kan si sånn, hun er diva, artister er ikke like kun for hun er diva. Ok, det er forskjell på å være egomaniac og diva, men ego er ikke bra, men å være diva, det er nødvendigvis ikke en negativ ting. Fordi hvis du kaller for eksempel Beyoncé, hun er en diva. Men
henne er en creator og kan skape noe fantastisk, og når hun er i en nice, det er sikkert mange som er uenige med det her, men når hun er i en setting hvor hun føler seg super comfortable, tatt vare på og føler seg trygg, da vil hun åpne seg mer og klare å gi mer fra seg. Ikke sant? Og da må det jo være litt sånn diva-tendenser rundt det. Uten å være sånn herskende, men ja. Bare være, nei, gjør hun comfortable. Så hun ja, fordi det er litt den du sa med, jeg føler at det er en sånn pattern her med at du er søkende, liksom, at du plukker litt sånn, ah, ok, faen, det er heftig, og at du lager en, det var litt det jeg snakket med, at man nå innmellom har liksom buffet, man vil plukke litt fra det, og man leser noe nytt, ah, ok, ja. Men da er man villig til å kaste noe gamle, hva skal jeg si, ja? Ting man tenkte at var universale sannheter, kaster man litt ut av vinduet for å teste ut, ja, men hva om for eksempel man legger mer fokus på ego, eller mer fokus på å beskrive verden som female og male energy, for eksempel. Det er, jeg synes det er fascinerende. Det handler om å, så mye da, føler jeg som spiritual, eller vine der, da, hvis du er på en sånn path. Det er så mye har å, handler om å unlearne det du har lært. Du må lære vekk alt du har lært, for alle har blitt conditioned og programmert. Det er sånn, av TV og alt, det høres drøyt ut programmert, men det er faktisk det. Alle mennesker er det. Og om det er fra foreldrene dine, om det er fra skolen, miljø, uansett, du er programmert til, på en måte, så er det sånn, for å komme videre, så føler jeg som man må unlearne veldig mye, og se på nytt, sånn som vi pratet så vidt om på telefonen, the beginner's mind. Det er en sånn zen saying. Apropos det, vi pratet om zen. vi må komme tilbake til zen-greiene. Men the beginner's mind heter Shoshin. Det er en sånn zen-greie, hvor det handler om å se på ting som om det er fra et barns synspunkt på en måte, når du ser en ting, og ikke har noen preconceptions, eller konklusjoner, eller judgments på det, men å se på det med et helt åpent sinn, som du aldri har. Hvis du hører en lyd, om jeg satt og mediterte her om dagen, så hørte jeg en lyd, ding, det er en sånn bjelle. Og så, ok, men jeg vet at det er en ding, det slår på den bjella, så kommer det en sånn lyd, men uten å dømme at det kommer fra det der, og hvordan er lyden, men å høre på det, som om det er første gang du hører det. Og det er sånn, hvis du ser på ting, hva enn det er da, men å klare å gå, ha sånn der beginner's mind på alt sammen, så vil man se mer potensiale i alt sammen, og se flere perspektiver, og så føle at du bare blir en mer sånn forståelsesfull person da. Og også en bedre, du kan være en flink teacher, men også være en, du kan også være en good, a great learner. Og for å være en great learner, så føler jeg at du må ha the beginner's mind, så hva enn den læreren sier til deg. Ok, du har hørt det, visse tingene om den mikrofonen, og så kan den læreren fortelle meg hvordan den fungerer. Nei, men jeg vet jo alt det her fra før, men hvis jeg har en, fjerner alt det, har en complete beginner's mind, så være totalt åpen for, ja, hva enn det der er da, uten å ha noen preconceptions, hvis du skjønner hva jeg mener. Jo, er det gøy, det er jo det der slags nullpunkt, og det er det sånn, jeg synes det er en fin tanke, fordi det er sånn, det er ren nysgjerrighet da, at det er en sånn, det er helt som du sa, det er frigitt for noe, ja, precondition, etter annet. Det er bare, natural state, det er pure awareness, og det er sånn barn er, ikke sant, egentlig. Hva tenker du om det over i neste tema om døden? Ja. Fordi det er jo sånn, the ultimate beginners, det er jo, eller hva tenker du om døden, generelt sett? Om døden? Det, når jeg var liten, så pleide det å skremme meg ganske mye. Jeg prøvde å kunne ha sånn der, jeg sitter på dagen og tenker dypt på det, og jeg plutselig en dag er det svart og ingenting. Det var sånn det mest skremmende, det var så intenst at jeg måtte liksom sånn snappe, jeg fikk nesten panikk. Og så, men i de siste årene så er det sånn, jeg har dødd mange ganger. Ja, jeg skulle bare holde kjeft. Ja, ja, jeg tror at jeg har dødd mange ganger på ekte, liksom. Jeg hadde, men jeg har vært halvveis conscious, men og så var jeg, men jeg fucka opp. Det var too much. men den the real one, liksom. Ja, ja. Som, nei, det, her om dagen så jeg var ser sånn, du begynner å sette nå, du bare. Ja, ja. Jeg trodde vi gikk inn på en litt sånn farlig tema, ikke farlig tema, men jeg skulle gjerne snakke om det. Vi tar det på en annen podcast. Men det er, fordi det er jo en sånn, jeg også husker det når jeg var kid, at det var sånn, jeg fikk også den inn at, ja, men når du dør, på en måte fra et mer ateistisk point of view, da er det sånn, ok, men da er det svart, det er ferdig, det er ingenting. Og da er det jo også den at ingenting som har skjedd før kommer jo da til å ha noe å si, fordi du dør, og alle andre kommer jo til å dø også. Så det er jo ikke noe som har skjedd her i løpet av denne dagen her, for eksempel, som kommer til å ha hatt noe å si om x100 år, da. Fordi det er på en måte alle bølger igjen, men så er det jo andre som tenker, ja, men det her er bare en test, og dette her er en minimal del av en sinnssykt stor helhet, og et afterlife og sånn. Men hva tenker du om alt det? Jeg tenker sånn,
Først og fremst, døden er en illusjon. Men for å oppsummere det litt, her om dagen i koronatidene, og så husker jeg, jeg bodde hos søstren min, og jeg tror faktisk at jeg har hatt korona. Og jeg var syk i liksom 2 måneder, og det var noen kvelder hvor jeg bare sånn, jeg tenkte faktisk sånn, tenk om jeg ikke våkner i morgen. Mm. Det ble sånn, men det var mest mentale da, for jeg ble ikke frisk, ikke sant? Mm. Jeg ble litt bekymret og sånn. Men så sa søstren min, sånn, jeg husker, vi hadde en samtale, så sa hun til meg, at du har dødsangst, du. Så, bare, så ble jeg nesten sånn, for nei, dødsangst? Nå snakker jeg om dødsangst. Mm. Så måtte jeg tenke litt på det, bare sånn, har jeg det? Sånn. Men nei, jeg har ikke det. Fordi først og fremst så tror jeg på flere liv, og at det er liv etter døden. Og ja, som jeg sa, døden er en illusion, i hvert fall i den kroppen her. Men, jeg fikk det faktisk ikke med meg. Du tror på det? Nei, jeg tror, jeg tror på flere liv. Mm. At det er liv etter døden, eller hva enn det er. Og, men det med døden er som, når man venter angst, jeg bare, ok, jeg har kanskje angst for, men det er ikke for døden selv om jeg dør. Det er for de rundt meg. Fordi jeg har så mange som er glad i meg, som jeg vet jeg har en stor rolle i livet til. Så det som skremmer meg, som hvis jeg tenker på det, sånn, ok, hva skjer med de nærmeste rundt meg? Hvordan ville de tatt det? Det er det første, det er det som gir meg angst med det. Men ikke selv å dø. Fordi, som sagt, jeg tror at døden er en illusion. At den kroppen her kan ta jo slutt, men jeg tror at man fortsetter videre til et annet sted. Og det er litt sånn erfaringer jeg har hatt og sånt, som har fått meg til å, ja, fra å være ekstremt redd, og fordi jeg var liten og har panikk og sånt, men nå tror jeg sånn, ja, det er ongoing. Vi er eternal. Uten å bli for dyp, men Hva tenker du om andres dødsfall? Sånn, i og med at du tenker på hvordan andre... Og det verste, og det som jeg har opplevd det er også, jeg har opplevd veldig mange som har dødd, ekstremt nære, familiemedlemmer til beste venner, og ja, på tragiske måter, på veldig kort tid også. Mm. Men, og jeg har sagt sånn, samme som jeg sa til en venn for ikke så lenge siden, som har en annen som har kreft, som er liksom døende da. Mm. Liksom, ja, det er jo helt fucka trist og alt sånt der, men vit at døden, hva sier man når noen dør for eksempel, liksom, til en pårørende? Det er alltid så vanskelig, men det er alltid verst for de pårørende. Sånn, jeg synes egentlig ikke, det er ikke så synd på de som dør. Jeg tror at det er mening med det, og det er deres purpose. Om det var 2 måneder, om det var 20 år eller 70 år, så er det meningen at den skulle være i den perioden her, og så skulle den videre sjelen, eller hva enn den skulle vandre videre i, hva enn det er da. Men det er verst, det er mest synd for de pårørende. Mm. Hvordan har du taklet det når du har... Fordi det er jo en sånn... Jeg føler at når folk man er jævlig glad i... dør, så er det jo en sånn hvordan dealer med hverdagen rundt det, hvordan på en måte det er nesten som at det går i slow motion og så er det liksom, altså blir alt litt meningsløst rundt og så er det kun det som er ekstremt viktig å top of mind da, og at alt annet blir litt sånn vague. Hvordan dealer du med, eller har du dealet med det både på godt og vondt? Ja, det har vært veldig forskjellig. Det er sånn, som sagt, jeg har hatt veldig mange nære som har dødd meg, og så noen ganger har jeg tatt, par ganger har jeg tatt ekstremt dårlig, liksom vært nedafor og deprimert, gått i sånn gravd dypt hull. Jeg har vært der selv, liksom gått gjennom det flere ganger. Og så har det vært andre ganger, hvor det er noen som har kanskje vært enda nærmere som har dødd, noen år senere, hvor jeg nesten ikke har grievet i det hele tatt. Fordi da hadde jeg kommet til et punkt hvor jeg, ok, det var jo trist at personen døde, men jeg synes ikke synd på den personen. Det kan nesten høres litt slemt ut, men jeg er nesten glad for den personen. Fordi det var deres purpose, det var deres journey. Og nå er det et, høres klisjé ut, men jo, et bedre sted. Mm. Det var ikke meningen. Dens tid på jorda var den tiden der, og det er det. Så det er sånn, ofte kan du synes veldig mye av sorgene som kan komme, fordi selvfølgelig savn og alt det her. Du er glad i en person som du har mistet. Mm. Men mye kan være sånn, og du synes så synd på den personen som døde, så jeg mistet litt av en greie. Sånn, okay. Og det har fjernet litt av den sorgen da, som man kjenner på, og ikke... synes så ekstremt synd på den personen, eller tar vekk litt av det tragiske ved det. Mm. Ja, den er sikkert... Jeg vet ikke om du skjønner, høres det litt kjent ut, eller sånn? Nei, men det er jo... Jeg synes jo det er viktig å snakke om det her, også når det ikke er umiddelbar sorg rundt det. Mm. Fordi da har man en mer rasjonell tilnærming. Det er ikke kun liksom den, faen, det her er så vondt, faen, det her er så trist. Mm. Og da har man jo en mer rasjonell approach som du har nå. Ja, jeg vet ikke om det er en bra referanse å bruke, men hvis du skjønner hva jeg mener med det, det er... Har du hatt, hva heter det, demens? Mm. Det heter dementia på engelsk. Mm. Men det var en
Det var faktisk en sånn der reader, som sånn channeler jeg var hos i Malibu i LA for noen år siden. Og hans, måten han sa det på, det eneste jeg husket fra det seminaret der, var at han sa, it's dimensions, not dementia. Og jeg bare, wow, det traff meg så heavy, fordi nå er folk blir eldre, ikke sant? Og så, ja, det er ofte noen damer, eller menn da, man blir eldre, og så får man demens, man glemmer ting her, og er ikke til stede her, alt her blir bare mer og mer fjernt, men det er fordi den personen er på vei til en annen dimension, den tepper inn, den er i noe annet, så ikke synd synd på den personen, når damen er ute der, virker helt fjerne, men går ut i hagen sin, og fikser på plantene sine, og blomster og sånn, de er teppet inn til noe annet, som kanskje kan være enda bedre enn det vi har det egentlig, så ikke synd synd på det. Det er jo dritfett perspektiv også. Jeg skjønte det. Ja, det er jævlig. Det er dimension, it's dimensions, for de tepper inn til noe annet, de er allerede på vei videre, det er litt den samme synsmak, så ikke så synd på det da, ikke sant? Nei. Det er hvis det er noen som har anguish og pain og sånt, selvfølgelig er du gæren, da er det bare så mye sympati, men på sånne ting, ikke, ja, man må ikke ta sånn andre synder på seg som kanskje egentlig ikke er så synd for dem selv. Heftes. Ja. Det er truth bomb. Bam! Ja, du klatter sånn, tjing! Ja. Men faen, du snakket om at du har, fordi du har både reist mye, sa du tidligere, og at du da lærte for eksempel det her i Malibu, og det er en sånn, når du har hoppet rundt i så mange ulike deler av verden, men du bor også, føler jeg, ganske mye sånn, du bor ganske mye i statene. Hvordan er på en måte verdenssynet ditt, tror du, blitt preget av, og har faktisk opplevd verden på andre steder? Ja, det er 100%, det er sånn jeg alltid pleier å si, sånn, jeg har dratt den flere ganger, men jeg sier det igjen, moren min pleier å si at du har opplevd mer enn en 90 år gammel mann, og det er jeg enig i, og det er på grunn av opplevelsene og steder man har vært og ting man har experienced. Og jeg føler det som jeg har experienced har vært mer enn en lifetime i skole. Det er en forskjell på liksom å ha knowledge om noe og kunnskap og lese seg opp. Og jeg kan lese meg opp om alt dette her. Men jeg har ikke noe knowing av meg selv. Eller jeg kjenner det. Jeg har ikke opplevd de tingene. Og jeg tror det er en helt annen greie hvis du snakker utifra opplevelser og experience. Det er noe helt annet enn å lese fra en bok og liksom, ja, ha kunnskap om noen ting. Da, du vet egentlig ikke den tingen da. Du har egentlig ikke noe sånn ordentlig begrep på det. Så det var sånn, men, information to the kids, go travel. Ja, ja, ikke sant? Go see the world yourself. Ja, ja, 100%. Og jeg vil si sånn, selvfølgelig det er alle personer, selv om det, når du er så ung, og, det er ikke sånn at du vil lære alt og ditten datten, og du er så interessert i sånne dype ting som jeg er nå. Men du får med deg så mye da, og du tar med deg, du soaker opp så mye informasjon, og det blir, jeg føler sånn, alle mennesker, måten folk oppfører seg på, er alt er basert på dine experiences, past experiences. Og hvem som har influenced deg, og sånn, ikke sant? Og jeg vil si sånn, selvfølgelig er det alle steder det vært kultur og mennesker, forskjellige typer mennesker jeg har møtt, ikke sant? Fra være liksom, sitte på fanget til Mandela, eller være i LA med noen regissører, og noe helt, liksom, henge med Chris Tucker, og bare liksom, den verden der til å gå tilbake, på 79-bussen til Holmlia med gutta. Kjøpe kebab. Og, skjønner du, ja, kjøpe kebab på siden og gjøre faenskap på byen, bare dra til byen, skjønner du? Det er to veldig store kontraster da. Ja. Når du opplever noe så vidt forskjellig, så føler jeg også det er sånn veldig givende da. Da får du en større forståelse for ting også. Og ja, det er bare mer, det er ekstrem kunst, eller ekstrem experience da, som er veldig forskjellig, i stedet for å bare ha en narrow path, men å ha to som er helt vidt forskjellige, tror jeg egentlig er sånn, det kan være sånn, jeg burde egentlig vært mer fucka i forhold til ting jeg har opplevd, som har vært så vidt forskjellig, det har vært litt sånn, for å kunne adapte til sånne ting også, er ikke en enkel sak heller, og jeg, det var ingen som lærte meg hvordan det er der, eller bare i USA og reiste rundt, eller hvis jeg kom i et hus, eller, ja. Liksom når jeg levde det livet i USA med Michael og hele pakka der, i forhold til å henge på gutta og sitte og spise kebab ute på gatekjøkkenet, det er en helt annen setting, ikke sant? Men da klarer jeg det tidligere. Ja, hvordan er det sånn, faktisk i praksis å skulle wrap your head around? Fordi det er sånn, du har liksom vært rundt noen av verdens mektigste folk, største stjerner, ditt og datt, samtidig som du lever et ganske normalt liv i Norge. Ja. Hvordan, how the fuck? Ja, det er det jeg tenker på nå. Sånn, ja. Jeg er litt, hva skal jeg si, imponert selv av hvordan jeg klarte å adapte til det, for jeg adapta veldig bra til det. Hvordan gjør man det liksom? Jeg vet ikke altså. Du må komme hjem fra en sånn tur. Man blir jo litt sånn fucka etter hvert, sånn der, ok, hva er det? Et punkt jeg vil ikke være i Norge, jeg vil bare være i USA, for jeg følte meg ikke bra der, eller, ikke sant? Og du blir litt sånn veldig sånn frem og tilbake da, på sånn, og vet egentlig ikke hva man vil. Men nå i voksen alder så har jeg sånn sett, ok, det er visse ting som jeg liker bedre her i Norge, visse ting som jeg liker bedre i USA. Men sånn, nå som jeg har blitt eldre, så liker jeg sånn
Norge best. Jeg vet ikke hva det er. Det er om det er hjemme eller hva det er. Liksom. Men når man er yngre kan man bli litt imponert av ting veldig lett. Da. Når du ser Hollywood, eller du ser filmer og artister, og ja, du ser, synes alt er kult. Men når jeg er litt eldre, så ser jeg ikke på det på samme måte. Men, ja, fordi du er mad casual på alt det her, og det er det sånn for the average kar, ja, eller dam, uansett hvem du er, i et litt, altså bitte lite land i verden som Norge, og liksom være rundt det type livsstilen som du da kun har sett på TV og vokst opp med, som du selv var liksom, faen, jeg var kid og bare, jo, man får inn liksom den musikken og sånn, men å liksom henge rundt de menneskene må jo være i starten helt annerledes, men selvfølgelig noe man adapter til. Men det er sånn, det er jo så fjernt for... Men jeg har også sett den i... Jeg skjønner hva du sier. Jo, jo. Men det er også sånn fjernt for meg, sånn noen ganger skal jeg se sånn, av liksom når vi prater om kultur og alt det der, mye av det er sånn illusion. Det er sånn til en dag i dag, sånn, eller nå i dag, så er det sånn jeg får mest glede av the most simple things. Liksom. Når en kompis av meg var i studio her om dagen, hei, men du har jo opplevd så mye, så er det noe kult for deg egentlig å gå og oppleve det, hvis du går på en så stor greie, prater om en award show, eller jeg husker ikke, var et eller annet sånn kult deg som han ønsket å oppnå da. Jeg bare, ja, sånn. Og det var sånn, that's not it, man. Det er ikke it det du prater om der nå. Men jeg kunne ikke si det til han, for det ga han så mye glede og driv til å kunne gjøre det han dreier med, for at han skulle oppnå de tingene. Oppnå de tingene han kunne, så han kunne oppleve det der. Men så satt jeg sånn, og jeg har ikke opplevd det, ikke at jeg har opplevd sånn stor suksess selv, og det har vært min ting, men jeg har vært i en setting hvor jeg har opplevd det gjennom andre. Og så har jeg skjønt at this is not it, skjønner du? Og derfor er jeg sånn, ja, back to, hva heter det? Du sa det i stedet når du startet med det. Var det reality? Nei, back to reality. Det er mange forskjellige reality, you create your own reality. Men back to, ja, neutral standpoint, og ja, derfor er jeg sånn, det har blitt sånn, the most simple things, da, skjønner du? Og ting som er genuint er det som spiller, og pureness, jeg har sagt det sånn, ordet for 2020 er pure. Skjønner du, ha pure state of mind, pure conception, beginners, det går tilbake på beginners mind-greiene, men å se på ting, om å se på natur, det kan høres så klisjé og teit ut, men å bare sitte og se på havet, naturen, jeg elsker det, jeg elsker å være i naturen, og det er bare noe som gir meg mer enn noen ting annet da. Så, fordi, men det er også det med den spiritual pattern, for å si noe sånn om det, vi var inne på disse da. Men ja, steder og folk, og, ja, steder og kultur og sånn har lært meg mye, men jeg kan ikke ta bort fra at mye av det spirituelle så jeg også fra Michael. Han introduserte, ikke introduserte, men jeg så selv hva han studerte. Og som en kid på den tiden, når jeg såpass opp til han, sånn, hva enn han studerte, så jeg på det selv, samme. Selv om jeg ikke visste hva, okay, hvem er Eckhart Tolle og The Power Now, når jeg var 14-15 år. Jeg hadde aldri hørt det, men okay, det er noen bøker han leser på, som jeg ser han tar veldig utydelig. Og så jeg så på alt han gjorde. Jeg begynte ikke å gjøre det selv, men jeg bare følte med på det. Og introduserte meg til Wayne Dyer og Deepak Chopra, som jeg senere møtte også, var heldig nok til å gjøre det. Men også bare sånn, jeg vet ikke om det var fornyet, og jeg tror det her er bra for meg, men jeg gjorde det bare fordi jeg så han gjorde det, og det er interessant, så ser jeg litt på det, og så er jeg nysgjerrig. Men det går tilbake at jeg tror ikke at en person kan komme inn og forandre deg. En person kan ikke komme inn og konverte deg til å bli det, eller til å bli en veganer, eller til å bli ditten datten. Det må komme fra deg selv. Altså, sånn, jeg kan si, ok, mennesker, steder er verdt, erfaringer, og han har sparket noe i meg 100%, men så har liksom 10 år senere har det kommet full circle og kommet tilbake hvor det har blitt på en måte en lifestyle. Da. Det her er faktisk litt, det minner meg litt om Jim Carrey som sa liksom sånn, den der quoten, I wish everybody could be rich and famous, so they would see that. It's not it. Ja, og det er liksom, det er litt den samme der, og liksom jeg nevnte med Abba som driver Juicy og sånn, at han snakket om det at når han var i India, så var det liksom å sitte rundt et bord, når vi snakket på telefonen, at han sa liksom bare det å sitte rundt et bord med familien var sånn, det ga han så mye mer lykke da, enn han hadde forventet, og at det er sånn, da var det liksom mens, da hadde han kommet hjem en uke før bare, så han var liksom i den stedemeinen, og var sånn, shit, jeg må nesten åpne og jobbe for å åpne 8 The Juicery butikker, for å åpne den samme type gleden der. Ja, ja. Men sikkert ikke det ville jeg fått opp. Det. Ja, ikke sant? Og da er det en liten sånn, er det nesten sånn, fordi man har, som han kalte det, vi har sånn prestasjonskultur i Skandinavia, og alt er liksom, det er sånn, ja, du skal ikke sant, gjerne ha hyttebåt, hus, gode barn, hele, nå holder det nesten ikke med en Volvo, nå må du ha Polestar, alt er bare bam, bam, bam. Men så møter man folk som deg, for eksempel, som har vært og sett liksom,
Yo, det her er the peak av den strebekulturen. Det er sånn, du har kommet til, du har sett hva toppen av, virkelig, det kan jeg si at jeg har sett. Toppen av toppen. Det er liksom, det her er... Og som sagt, selv om jeg selv ikke har, det har ikke vært min ting som jeg opplevde, men jeg har sett det på såpass nært. Ja, men du har jo opplevd det. Og det er sånn, det er nesten som du opplevde det selv, og også sett hvordan det har preget de menneskene som har vært så nære deg, ikke sant? Til en dag i dag, jeg kjenner mange mennesker som er superrike og er well off for resten av livet deres. Men som likevel ikke har den roen og den lykken, som jeg bare, wow, nei, men jeg har ikke brøkt eller hva den personen der har, men jeg føler meg faktisk mer content og har mer inner harmony and peace. Og jeg føler sånn, det er så viktig, og sånn, hvis du, inner peace, jeg får, det høres klisjé ut det også, men liksom ha inner harmony and peace er alt sammen, fordi da kan du skape lykke, og alt det andre kommer, men du må ha inner peace først. Og ja, som sagt, det er sånn, it's not it. Men likevel så vil det ikke være sånn, ja, penger er ikke bra, og ditt og datten der. Det er ikke bra tankegang det gjelder. Sånn, jeg hørte fordi, her om dagen, ja, penger er for deg, det, hva penger gjør. Men hei, men ikke, du har en veldig negativ tanke til penger nå. Penger trenger ikke å være negativt. Det er menneskene som gjør ting til en negativ ting. Hvis du tenker på penger som en negativ ting, så vil det alltid være en negativ ting for deg, og du vil holde det på avstand. Det vil ikke komme til deg heller. Det er en sånn greie, og jeg sier det selv, for jeg er oppvokst og lært at penger er, du ser hva folk gjør når de får penger, og bla, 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 ikke sant? Den typiske greia der. Men det trenger ikke å være en negativ ting. Og det er sånn, selvfølgelig penger er ikke alt, men det kan gjøre en person comfortable. Men det er ikke det, men det som jeg har sett, som jeg har lært mest, penger skaper ikke lykke. Du kan ha alle pengene i verden og være den mest ulykkelige personen. Men samtidig også, på andre siden, ha ingenting, men være super happy og content. Det var også, for å fortsette å sitere sånn kjendiser, men den kan jeg voice-quote nå, at det er sånn, having money ain't everything, not having it is. At det er liksom, har du ikke penger, så er det sånn, det er det eneste som fyller hodet ditt, da. Og det er litt sånn, the evige struggle også. Men så er det sånn, det er så sykt mye bra med penger, som er bare muligheter. Det er muligheter, det er det skaper. Og liksom, for meg er det sånn, ok, hvis jeg skulle sagt det, hvorfor vil du ha masse? Det er sånn, det er fordi å kunne ha kreativ frihet, financial freedom, og bare være comfortable. Før det var sånn, du ser på filmer ditt i natten, og Scarface, og jeg vil bo i stor palass, og sitte sånn i jacuzzien, og være konge, skjønner du? Det er ren ego-ting, det er en veldig barnslig tanke. Hvorfor skal du ha en så stor palass? Hvorfor skal du ha en ekstremt svær mansion? Ja. Hva er det egentlig? Det er sånn, jeg så på det sånn huset til Drake her om dagen. Det var sånn, ok, det er veldig kul, ikke at jeg hadde sagt ja takk til det huset der, men 100%. Det er en ekstrem ego-ting egentlig. Å ha, du trenger ikke noe så stort, men er du able to? Hey, enjoy your life, gjør det du kan. Men jeg er med på den å være comfortable. Jeg vil bare være comfortable og gjøre de rundt meg comfortable. Heller det enn å leve som en konge i stol der alene, liksom, skjønner du? Men jeg, hva er det du liker å bruke penger på? Sånn, det har forandret seg veldig mye for det var for 5-6 år siden. Da brukte jeg penger på veldig mye materialistiske ting. Og jeg er ikke sånn, jeg vil ikke si sånn, ja, nei til alt materialistisk, fordi man må ha en balanse der. Men og før var det veldig mye klær, ting og tang, kan være jewelry, kan være dildal ting da, ikke sant? Materialistiske ting. Men nå er det sånn, jeg pleier å si det da, fordi jeg er veganer, og har blitt veldig opptatt av kosthold og nutrition og denne greia der, er veldig på den tippen. Men nå bruker jeg mer penger på hva jeg putter inn i kroppen, enn det jeg putter utenpå, kort fortalt. Og jeg bruker, og det er sånn, det går opp i opp, for å si det sånn, mye mindre klær og sko og ditten datten. Det er ikke noen sånne nye par sko hver måned, men det kan man lett bruke liksom, 1500 kroner i måneden på urter og ting og tang som jeg... Og det er sånn vanlig. Hver måned så bruker jeg en del på forskjellige urter, eller nutrition supplements, ting som jeg prøver ut. Nice, man. Så jeg er veldig interessert. Skal vi bruke det som en sånn inngang til å kjøre sånn plug? Shout out to the juicery. Shout out to the juicery, for jeg går innom det en par ganger i uka, skjønner du? 100%. Og det er mye bra greier i de også. Ja. Hvordan er det med kropp og helse og sånn? Du er jo, altså snakker om aktivitet, og du trener jo ganske mye, eller ganske mye, jeg vil tro du har trent jævlig mye opp gjennom livet, så proft danser liksom. Og også bare, som du sier, med å bruke mye penger på noe som er bra for kroppen da. Hva er det du, hvordan er det? Det er investere i seg selv da. Ja, ikke sant? For jeg føler også den at jeg har det sykt. Og det er sånn, da mener jeg ikke bare investere i seg selv med penger, jo, eller det blir litt det også. Men også investere i deg selv med tid og dedikasjon og liksom prøve å starte en ny lifestyle. Og som sagt, jeg er veganer og har vært det sånn litt over 4 år nå. Men det, jeg mener ikke sånn at jeg skal ikke være en sånn preacher om veganer is it. Selv om jeg mener it is it. Bare for å si det. Men
Hvor skal du bli veganer forresten? Neida. Men det er i hvert fall den lifestyle, når jeg åpnet opp til liksom vegangreiene og sånn, så åpnet det opp en helt ny verden for meg. Mm. Som har liksom blitt en stor del av hverdagen min, og en hobby som jeg trives med da. Å se på liksom å lage mat, og liksom lære om nye urter, se på YouTube-videoer om ja, hva som er bra for hva, hva slags frukter du skal spise, hva slags frukt man ikke skal spise, du skal ikke blande søt og syrlige frukter, liksom melon med frukt er ikke bra, det er så mange ting som. Og jeg har alltid vært sånn, og jeg tror mye av det er fordi jeg har alltid vært veldig sensitiv i kroppen. Jeg var liten. Ekstrem magesmerter. Mm. Så jeg kan gå inn på den historien der, men for å gjøre det kort. Jeg prøvde all slags medisiner i verden og ble henvist til de beste legene, for jeg hadde så ekstreme kramper i magen hver gang jeg spiste. Shit. Siden jeg var liten. Sånn, jeg gruet meg til å spise mat. Samme hva det var. Den er hard, altså. Det var bad, altså. Det var sånn kramper. Jeg visste det kom, så kunne jeg ikke. Jeg måtte ligge sånn crunched up i en sofa i 20 minutter, så visste jeg det ikke over. Og så var det, jeg så svett i hele kroppen, sånn. Det var så ekstremt i kanskje 10 år. Og kort fortalt, det som healet meg, det var ikke noen tabletter eller noen ting legen ga meg. Det var noe så simpelt som sitronvann på morgenen. Og etter jeg startet med det, og det her er sånn 4 år siden. Sykt. Det er ikke en dag jeg ikke har gjort det. Jeg kan ikke, kanskje jeg har vært på et hotell hvor jeg ikke har fått tak i en sitron eller noe sånt. Men ja, lunka vann med sitron. Og faktisk, det har jeg ikke gjort det siste, for man går ned av det. Men jeg putter, det står det her også, hva er det? Gurkemeie, turmeric. Ja. En halv teskje turmeric og olivenolje. Det er det jeg pleide å gjøre på morgenene. Koke opp litt vann, og så skal det være lunka, så ikke iskaldt. Nei, ta iskaldt vann med litt kokt vann, så det blir litt varmere lunka. En dråpe olje, litt pepper, sitron, halv sitron, og så en. Det høres mye ut, men hver morgen gjorde jeg det i 2 år. Og nå er det bare sitronvann, men. Så det er en sånn, og jeg så at det er noe så simpelt som det funket. Og jeg kjenner en lege som er veldig sånn høyt oppe, han jobber som stamceller sånn, i Miami. Og han sa det til meg også, han bare, du vet, det du gjør nå er det som kommer til å heale magen din. Og han sa det er noe så simpelt som det, men pharmaceuticals og liksom media sånn vil ikke fortelle deg, eller leger, hvis du går til legen, vil ikke fortelle deg noe så simpelt. Kanskje fordi de ikke vet om det, men også fordi de ikke har blitt, de vil ikke, fordi da har du ikke noen medisiner de kan pushe på deg, som du må bruke penger på, ikke sant? Men det er bare, wow, det er alt er her som man trenger i verden. Man, liksom, av urter og ting og sånn, man kan heale seg selv. Da. Det er veldig sjelden jeg går til legen. Jeg kan ikke huske siste gang jeg gikk til legen for at jeg var syk. De gangene jeg har gått til legen de siste 3 årene, har vært 2 ganger for å sjekke verdiene mine, om de er som de er. Og det har vært 100% on point. Fair, nice. Og litt høyere enn det de skal være, så jeg har tatt litt for mye av ting da. Men ja, fordi det, man går jo, man blir jo sjeldnere syk hvis du tar vare på kroppen. Ja, ja. Det er jo bare facts liksom. Det er sånn, at det er sånn, medisin skal ikke være tabletter og sånn som du får fra legen. Medisin, your food is thy medicine, er en gammel seng som sier. Maten du spiser, hva du tar inn hver dag, det er medisin for kroppen. Sånn som for eksempel hvitløk egentlig er en great herb. Det er en ting som egentlig er benet som medisin, men mennesker tar så mye av det at det mister litt effekten av det, faktisk. Og spesielt utlendinger, de elsker hvitløk. Brum, skjønner du, i alt sammen. Men egentlig skal det bli brukt som en medisin. Det er bare et eksempel, men jeg føler sånn alt er ute for å fikse kroppen, om det er hud, hår, innvendig. Det er sånn alt finnes der ute i naturen. Det tror jeg også. Og det er sånn, jeg elsker å gjøre det. Og hvertfall når du ser det funker, og har funket veldig bra på meg, så er det sånn, til og med når det kommer til hår, jeg kan ha noen kompiser som er sånn. Og jeg er veldig inntil bio, apropos kroppen, biohacking, jeg er veldig inntil det, hacke systemet litt, og sånn, ok, jeg, hvis du ser på liksom, hvor jeg, foreldre, eller familien min og sånn, så burde jeg egentlig ikke hatt hår på hodet nå. Alle onkerne mine, alle har skalla, ikke sant? Og jeg har ganske good set of hair, thick, full hair, og jeg er veldig takknemlig for det, men det er sånn, det kan være sånn, men kanskje bare at jeg var heldig, men jeg tror også noe av det har med å gjøre, at jeg spiser såpass bra, og at jeg tar vare på det. Så når folk ut av sin, en kompis som har spurt meg, bare fikse håret, bare gjør håret. Og sånn, og det kan høres sånn, hva heter det? Jeg vet ikke hva det høres ut som. Men jeg bruker ikke noen produkter i håret, jeg bruker ikke sånn gelé, sånn der voks eller ting og tang som jeg gjorde i ungdomsalderen. Eneste jeg gjør, men jeg lager mine egne håroljer, for eksempel. Det er så dypt inn i det jeg har gått inn, skjønner du? Jeg lager mine egne, så jeg har søkt på alle oljer som er bra for håret. Det er sånn essential oils da. Rosemary oil, tea tree oil, castor oil. Og så lager jeg en egen blend av det. Og sånn, til og med søsteren min og dama, hvis de er hjemme hos meg, så tar de hele min olje i stedet for noe de har kjøpt fra Ritual. Når er det det kommer i butikken da? Man, det kommer ikke da. Jeg lover deg. Det er mange som har sagt meg, lager du ikke en egen blends av ditt natten, ikke sant? Og av om det er cleanses eller protein ting og sånn. Og jeg føler sånn, jeg har accumulated mye informasjon, kunnskap om det de siste 2 årene.
ikke, og da mener jeg ikke sånn, bare ting jeg har lest, men prøvde ut veldig mye. Mm. Så en dag, jeg er sånn holistic man in the making. Heftig. Om 10-20 år, kanskje det er det jeg jobber med fulltid. Mm. Holistic things. Ja, ja. Fuck yeah, man. Det er lifestyle. Ja, men det høres jo ut som det gjør det av noe. Ja, og jeg føler sånn. Bare hopper ut i det. For å gå tilbake der, for å ha inner peace, harmony og alt sånn. Mm. Først må du unlearn the things. Mm. Og så må du cleanse det her. Hodet også. Og free your mind. Og så kan du komme til en peace hvor, du kan, et sted hvor du kan ha inner peace. Sikkert at det er der, men jeg er på vei. Yeah. Det er good, det altså. Salut for det nå. Ja, det er dit vi alle skal. Eller sånn, kanskje alle er. Men ja. hvordan er det, karriere og sånn da? Mm. Sånn, fordi vi hadde en liten samtale om en fellesprodusent, shout-out til Norges beste fucking musikkprodusent, Pacify. Ja, Pacify, shout-out, man. Det er sånn, og den der på en måte greia med å skulle ha ikke sant, 10-årsplaner ditt og datt, jobbe mot mål, mm. og også ha den der friheten til å hoppe på muligheter som du ikke så komme, som du ikke hadde sett for deg, og ha litt den fleksibiliteten og balansen og sånn. Men hvordan føler du at du har gjort det karrieremessig? Sånn, hva har fungert for deg? For du skal chase back vært, litt, liksom. Ting som har vært utenfor min komfortzone, mm. har ofte vært ting som har ført til ting. Da. Sånn, for eksempel å være på TV. Jeg var dommer på Norske Talenter, og sånn. Bare, det er ikke noe for meg i det hele tatt. Jeg vil ikke være på TV, og jeg vil ikke være en sånn der puppet som sitter der og blir styrt av produsenter og greier. Og sånn. Jeg er så imot det. Mm. Og så imot min nature, da, så jeg sa sånn, når jeg ble spurt om det, bare, okay, jeg må få lov til å være meg selv 100%. De bare, ja, men vi vil ha det her, for vi vil at du skal være deg selv. Og så er jeg ikke noe flink til å ha sånn one-liners og sånne der morsomme jokes her og der. Jeg er ikke en clone, liksom, så jeg prøver ikke å gjøre meg til. De bare, nei, du er bare vær deg selv, liksom. Men det at jeg, poenget mitt er at det å gjøre noe som er utenfor min komfortzone har ofte vært veldig bra for meg. Som å gjøre Norske Talenter, for eksempel, var en veldig fin ting. Men ellers så er det sånn, musikk og dans er fortsatt det som er mest i hjertet mitt akkurat nå. Mm. Og som jeg liksom, ja, jobber med enda, selv om det er litt sånn stille tider her. Men bak kulissene så er det jeg ja, har fortsatt den sparken og gnisten for det. Mm. Og samtidig som, men jeg vil ikke være, låse meg til, ja, det er absolutt det her jeg skal gjøre, og jeg skal ikke stoppe før jeg accomplisher visse ting. Altså, før var jeg veldig mye mer ambisiøs, og jeg bare, jeg må gjøre sånn, jeg må klare det. Fordi, hvertfall når du kommer fra et sånt sted, da, eller liksom sett verdens største, ikke sant? Mm. Det er ikke, man blir alltid skyggen av det uansett, men det er ikke bare, du blir influenced av det selv, ikke sant? Du vil ikke bare gjøre noe mediocre eller ditt, nei, du må være great. Men det er ikke for alle sammen å være great for alle sammen. Og jeg er sånn, kommet til punktene, ok, jeg elsker musikk, og jeg vil holde på med det og dansen så lenge jeg kan, og så lenge jeg er passion for det. Men målet, eller ambisjonen er ikke sånn, å, jeg vil få verdens største hit. Det er så mange som har sagt til meg, å, du trenger bare største hit. Du trenger bare en banger, så er det sånn, da er det liksom det next level for deg. Men jeg har aldri sagt ja til å gjøre sånn. Jeg har gjort noen ting før som har vært litt sånn, jeg har prøvd å please publikum eller radioen eller ditt, tilpasset seg. Let's get that one radio som starter opp nå. Ja, ja, jeg har vært der selv, men jeg bare, det er ikke for meg i det hele tatt, skjønner du? Mm. Derfor har jeg tatt masse breaks og bare, hei, jeg kan ikke gjøre det her, det må være som er noe. Det er så, ja, min store lidenskap, så jeg må gjøre, det må være genuint for meg, og ikke gjøre det bare for noen andre da. Så sånn, det går tilbake til mine ambisjoner i dag, er sånn, jeg vil gjøre det, jeg vil heller connecte med folk direkte, virkelig connecte med folk, om det er på en mindre skala, i stedet for å ha 10 millioner streams, og så bare nå ut til veldig mange, men ikke ha noen connections. Jeg vil heller at de som, ja, man connecter med, og de som hører på det, eller ser på det, virkelig skjønner det, at det er av, til value for dem, i stedet for å bare lage noe sånn, åja, bam, og som er stort, og så har jeg nådd det målet der, og så ja, og så var det nå, liksom. Mm. Det er sånn, for meg er sånn connection alt. Det er alt, da. Mm. Det kommer til karriere, samtaler som det her, forhold, hva enn det er. Mm. Hvordan er du i forhold til sånn arbeidsmengde og sånn? Fordi å, du er jo sånn insane danser, og sånn, du har jo kommet deg til et, sånn, jo, et helt absurd nivå, da. Mm. Og det er sånn, det må jo ta helt ekstremt mye tid. Hvordan har du liksom hatt sånn work-life balance-greier? Fordi du, det som er rart med det der, ja, det er, har alltid vært å trene alene, ass. Mm. Jeg vet ikke, det er litt rart. Er sånn, jeg har aldri vært noen, en del av, jeg har samarbeidet med mange flinke dansere rundt omkring i Norge og sånt, men jeg har aldri vært en del av dansmiljøet. For meg har det vært sånn, learning process har alltid vært alene, 100%. Til og med nå, den dag i dag, når jeg jobber med musikk, så jobber jeg best når jeg er alene. Og det er litt rart. Og dansing også, det har bare vært mange timer foran speilet. Trent og trent.
og sett på veldig mye. Jeg tror også sånn, jeg ganske aware, sånn, bevisst da, når jeg ser på ting, så, når jeg ser ting, så får jeg det med meg, og hvis det er noe jeg synes er kult, så føler jeg at jeg klarer å være ordet, eller du klarer å embody det selv. Det er en, kanskje en liten skill jeg har, hvis jeg ser noe som jeg liker, så kan jeg klare å embody det senere. Ja. Jeg liker, eller jeg har en forståelse for det da. Men mye av det er bare å se på ting også, bare være ja, veldig bevisst. Altså man kommer til dansing, hvordan jeg har lært å danse, mange tror jeg, og Michael Jackson lærte å danse. Jeg har danset timesvis med han, og han lærte meg veldig mye, tok det til en helt annen skala, sikkert. Men mesteparten var sånn, han pratet til meg om dans. Vi kunne sitte timesvis og bare prate om dans da, ikke sant? Og ting som han sa til meg, sånn ting som sitter i hodet enda, som er sånn gullkorn, som er bare, ok, jeg kan dra opp det. Det ligger. Jeg tenker å dra det opp. Det, det, jo, jeg tenker, det som er funnet nå sitter sikkert garantert hva er det, en danser i hundre bak her nå, for eksempel. Jeg kan si to kjempe ting. Jo, hva er det ikke Michael tenk. Sa? Ikke tenk, kan jeg si deg en ting? Ikke tenk. Ikke tenk når du danser. Fordi hvis du tenker, da blir du mekanisk. Da blir du sånn, Det er sånn samme, hva jeg sagt det før, hvis du ser på en gruppe dansere, 10 stykker her og 10 stykker her, de gjør samme koreografi. De her er her, teller. Ok, de teller 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den andre gruppa har samme koreografi, men de er på følelsen og lyden, så det er sånn, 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 de er helt der. Publikum vil kunne se forskjell. De vil føle dem her mye mer. Kanskje de er litt mer slappy, kanskje de ikke er så perfekt teknisk og sånn, men de vil føle det her mer. Og jeg er sånn veldig på emotional, ja, feelings da. For det her vil virke mye mer mekanisk. Så når du tenker, så tenker man faktisk, hvis ikke er kjempeinnøvd da, du tenker tall når du danser, 1, 2, 3, 4, i stedet for bare virkelig fjerne det der, og bare, ja, bare føle. Mm. Så det også, å tørre å, et annet gullkorn, tørre å ta kroppen til rare steder, steden du ikke har vært før når du danser, og tørre å gjøre ting som kanskje ser litt weird ut, å ja, nei, det her, hvis folk ser det her, ser det som en weirdo. Mm. Men det er en ting jeg har gjort mye, og ut av de weird greiene, så kommer det noe kult ut, noe unikt, da skaper det noen ting, ikke sant? Det er ikke, går det ikke bare faste, trygge rammer da, ikke sant? Du gjør noen ting rundt og utenfor det, og da skaper det noe nytt, og da blir det plutselig, ja. Den bevegelsen ses nesten som en illusion nå for øyet. Det er for eksempel det som var spesielt med Michael, og det som jeg kanskje har litt av, er den der at dansen kan se, bevegelsen kan se litt som en illusion. Det er ikke sånn, det er noe nytt for øyet. Oi, det der har jeg ikke sett før. Ikke sant? Mm. Du lurer øyet nesten litt, da, for det er et mønster du ikke har sett før. Og, så ja, det... Høftig, da. Men jo, det at jeg har trent såpass mye alene, har jeg liksom tørt å... tørt å ta kroppen til liksom rare steder og ja, experiments. Ja. Heftig. Hvordan er det med, for jeg har sånn noen perioder hvor jeg liksom føler jeg har noen momentum i hva enn jeg jobber med. Sånn det her prosjektet for eksempel har jeg sånn, wow, plutselig bare supergira hele tiden. Er sånn, du tenker ikke på klokka da. Plutselig har det bare gått 12 timer en dag og du bare, oh shit, det er sant det. Mm. Det er sånn, det er liksom, nå må jeg gjøre noe annet for å komme litt ut av det. Ja. Mens andre perioder er jeg helt sånn, faen, hva skal jeg gjøre nå og sånn. Mm. Og de, samme trening, samme alt mulig, at det er sånn, innimellom så har man en periode hvor det er vanskelig å komme i gang, og skape momentum fra null. Mm. Hvordan er du i de periodene, versus de periodene hvor du bare, du vet, alt bare ruller, du har en fet ny greie ute, ting bare kommer. Og nei, jeg kan bare sånn, gå flere uker hvor jeg ikke har liksom jobbet med noen ting, ikke gjort noen ting sånn, hva skal jeg si, produktiv karrieremessig, eller noe sånt. Men jeg har likevel vært produktiv på en annen måte. Jeg føler ikke at noe er en waste of time. Det er en ting som jeg leste bare om dagen, at sånn, mennesker har en greie hvor de skal alltid gjøre ting. Sånn doing. Mm. Doing things. Vi må alltid gjøre noe. Vi må gjøre noe for å få prosess, eller for å ditten datten. Ja. Men det der, når du gjør det, sånn, det er en evig chase da, hele tiden. Og selvfølgelig hvis du jobber med et prosjekt, sånn, det kan være en veldig... Du kan komme i en zone av det, og en flow av det også. Det kan være en bra ting. Men hvis du bare gjør det fordi du føler du må, det er en negativ ting, tror jeg. Og jeg føler at jeg kan være veldig flink på å bare ikke gjøre ting. Det kan høres veldig lat ut, og jeg kan, ja, det er sikkert noen kan se på det. Nei, men du smiler men bare, jo, så det er, ja, ja. Er det jo en liten ting. Jeg har det veldig fint den perioden der. Ja. Jeg kan få, kanskje få litt dårlig samvittighet etter 2 uker, men jeg bare, ja, men jeg har det. Ja, fordi det er den jeg, det er den jeg tenker på, fordi ja, når den kommer. Ja, men jeg kjenner på den, men jeg kjenner det etter jeg har gjort det. Så etter jeg har gått 2-3 uker, jeg bare, fuck, jeg har ikke gjort noe. Nei, nå må jeg skjerpe meg. Og så da kan jeg bli litt stresset. Hva er det du gjør da? I den perioden, lev livet, mann. Ja, men jeg tenker, når, fordi det er liksom de 2 ukene, det er sånn, cool, men når du... Og hva jeg gjør da? Ja, fordi det er liksom den fasen når man har dårlig samvittighet, men du ikke har satt i gang, eller bare er du rett på der, liksom? Nei, da går jeg rett på. Da kan jeg være litt sånn ekstrem. At jeg går rett inn i studio og liksom er der 8 timer alene, selv om jeg ikke får til noen ting. Ok. Men å virkelig gå, ja,
Og da er jeg litt sånn ekstrem på det. Så jeg kan ha liksom tider hvor jeg er ekstrem lazy og gjør ingenting. Mm. Og så er det tider hvor jeg jobber ekstremt hardt. Eller om det er... Ja, jeg husker ikke noen som sa noen ting nylig. Liksom. Det var bare, ok, du kan virke som du ikke gjør noe. Men når du først starter, så er det sånn, du blir jo ikke sliten. Du bare holder på, holder på, holder på. Og sånn er jeg sånn, det er til og med merket med dansere. Hvis jeg lagde et show med noen dansere eller noe sånt. Og ofte har de danserne vært sånn 10 år yngre enn meg. Og sikkert danser mye mer og mer aktiv enn meg. Men jeg føler på treninger, så er jeg den som... Jeg er den siste som gir meg, uansett. Selv om jeg som har... Jeg har styrt mye av showet og kan kjenne som kan chilleren, så er jeg den siste som chilleren, for å si det sånn. Og så, det her er mentalt. Jeg skal aldri ha den bransjemodellen igjen. Ja, den bransjemodellen skal aldri skje igjen. Det skal kun være gull fremover. Ja. Nei, det er ego det også, men ja. Men det er sånn mentale, men også, jeg må faktisk takke det, sånn, det fysiske, at jeg klarer å gjøre det fysisk også. Jeg kan trene med folk som er 10 år yngre enn meg, og jeg føler at jeg er sånn i like god form, hvis ikke bedre. Og det er sånn, jeg må kunne gi meg selv props for det, for jeg tar virkelig vare på kroppen da. Og jeg tror så mye av det her med å si, ja, trening og disiplin, og ikke la seg selv falle ut i sånne der dårlige rutiner med matspising og sånn, men også sånn, bare, det effekter hjernen din også, ikke sant? Det mentale, hva du putter inn i deg. Så det er en ting som jeg er, ja, det har blitt en kjempestor del av livet mitt, bare, ja, helse og kosthold generelt. Og jeg vet ikke om det er, kanskje også fordi jeg så moren min, så moren min har hatt et par hjerneslag, jeg har sett hun blir liksom såpass syk, fra liksom levd et perfekt, liksom spist helt perfekt da, i alle år, liksom sikkert følt norske matpyramiden som man lærer på skolen, som er ren bullshit, at melk er bra, fisk og brød og alt det her, det er jo, ikke sant? Det er jo tull alt sammen. Nå kommer vegan-toget. Ja, nå kommer det, sånn det sikkert selv. Ja, men også se sånn, akkurat jeg var noen så, som aldri drakk og røyka, noen ting kunne, liksom, hvordan kan det der skje, ikke sant? Det er sånn, ok, nei, men det funker, og jeg er leger, jeg har ikke noe særlig tillit til leger. Ikke for å undermine det, jeg vet ikke, jeg har funnet ut noen ting og ditt og datten. Nå nylig måtte jeg ta noen sånn, jeg hadde sånn skikkelig mage, nei, hva heter det, spiserørbakterie, som var ganske heavy. Og jeg ville, jeg prøvde alt jeg kunne selv for å fikse det selv, med mine urter og ditt og datten, brew of player. Klarte det ikke, det slutter bare, du må ta antibiotika, jeg bare sånn, ok. Så det kommer litt på, ok, jeg gerger, det er medical science. De fleste er jo, jeg føler jo, nå kommer jeg fra en familie hvor sånn halvparten er leger, og, eller alle er psykiater og psykologer og leger og sånn. Men det er liksom genuint sånn, de fleste er jo bare keen på å hjelpe og få til noe fett og sånn. Men så er det jo den som er kul, er jo at spesielt vår generasjon med internett og sånn, er jo sånn, jo, jeg er keen på å finne ut, gjøre masse research, jeg også. Fordi folk blir jo gode i visse felt, så det er jo bare sweet at på en måte pasienter i deres øyne kan mye selv. Sånn at de kan supplere det, og generelt sett bare, faen, ta folk vare på helsa si, fucking sweet, altså. Jeg har aldri hørt en tannlege som bare, faen, du pusser så mye tenner. Apropos det, jeg skulle si noe annet nå, men det var tannlegen, og så har jeg ganske greie tenner, men jeg bruker ikke fluor. Jeg vet ikke om du har hørt en greie med fluor, men fluor, det er ikke great stuff. It's not it, man. Og der hadde jeg den samtalen med tannlegen, og hun bare, hvorfor ikke fluor? Hun fikk sjokk. Hun bare sånn, nei, men fluor, det er ikke bra, liksom. Så begynner jeg å fortelle hvorfor. Og det ble en skikkelig debatt da, og så merket jeg bare, men du kan ingenting om det her. Ikke at du trenger å vite hvorfor det ikke er bra, men du burde vite noen ting. Liksom, sånn, ha perspektivet. Men du hadde ingen perspektiv på det hele tatt. Du bare blitt lært opp på skolen, fluor, topp greier, det fikser tenna, ok. Det hjelper sikkert mot cavities og hull, men det har mange andre side effects ved det. Jeg velger heller å ikke ta det, så... Jeg bare tenkte på det siden du sa tannlegen, det var en debatt der. Men det er samme som når du drar til legen da, de går ofte på nettet. Hvis du spør om ting, okay, de kan jo veldig mye fra kunnskap og ting de har lært på skolen, men ofte når de har gått til legen, så har de dratt opp liksom, Google. Jo, selvfølgelig. Jeg kan ikke mene egen research, men jeg kan gjøre min egen deep research på det selv. Ja. Men det er det samme som at jeg jobber som DJ, og folk tror jeg kan alle sanger hele veien. Ja. Det er sånn, bro, jeg har ikke hørt din favorittsang. Bare fordi jeg er DJ, så er det ikke sant? I gotta google the fuck out of that shit, too. Det er ikke sånn, åh, din favorittrapper fra Houston, det er sånn. Nei, jeg har ikke hørt om han engang. Bro, hva har du her? Bro, jeg har ikke 150,000 sanger på USB-sticks med meg, liksom. Men ja, man har jo en eller annen sånn, et annet type grunnlag, da. For å kunne gjøre research, liksom. Men, og jo noe helt annet sånn, inspirasjonskilder og kultur og liksom, vi har vært litt inne på det, men hva er det mest, hva er det du fucker mest med, altså, du jobber jo som artist selv, hva er det største av inspirasjonskildene du har nå? Hva er det?
jeg følger jo veldig mye med på alt som kommer ut. Alt av musikk og, ja. Og det er hiphop-musikk, vil jeg si. Bare, ja, kultur, mennesker. Jeg er ganske mye på, jeg er en internetmaster. Så jeg følger med på alt sammen, også på sånne der underground Tumblr, blogger og alt mulig rart. Så det er sånn, det er vanskelig spørsmål, liksom, hva man akkurat blir inspirert av. Eller noen artister du hører på som du bare synes er fet nå. Ja, hvem er det jeg hører på om dagen? Det er vanskelig, for det kan være kanskje en artist, og så bare med, det kan være ja, et par sånn, sanger her og der. Ja, for jeg, sånn, jeg fant for eksempel sånn Sampa, mener jeg den heter. Ja, ja, ja. Supergrav, jeg bare... Ja, ja, han er dope, han har noen greier. Nei, eller hun, Sampa. Jeg mener det, Sampa. Final Four. Som, sånn. Ok. Ja, i hvert fall. Men det er sånn, for jeg har hatt litt sånn der hate mot New School Hip Hop lenge. Ja, ja. Og så ja. Var det sånn 6-7 år siden eller noe sånt, hvor jeg plutselig bare begynte å høre på et par ting, og bare Ace Hood og sånn, jeg bare skjønte, ja, ja. Han kom til å vise meg det. Ja, ja. Og så var det sånn, shit, det her er en grov følelse. Ja. Og det er så mye ulike uttrykk, spesielt house og hiphop synes jeg er så fett, fordi de henter, det er liksom sjangre som bare henter inspirasjon fra alle andre. Ja. Så det er liksom, masse hiphop er jo tatt ut av elektronika, eller funk, eller soul, eller ditt og datt. Jeg synes det er så fett fordi det er så expressive på så ulike måter da. Ja, ja. Så du får det der uttrykket. Jeg hører mye sånn, på Pop Smoke. Ok, du bare er safe med Pop Smoke, liksom. Ja, ja. Og det er det det går mest, for det meste om dagen. Og så synes jeg, for jeg prater om hva som jeg hører mye på, jeg synes sommerens beste track er Drake med Grease. Slapp den med DJ Khaled og Drake. Grease heter den. Det synes jeg er dritt opp. Ellers, årets sang for meg så langt i 2020 er Tory Lanez, Who Needs Love. Det hører jeg mye på. Så det er sånn, ofte hører jeg på, jeg hører ikke på så mye sånn lyrical greier egentlig. Nei. Jeg er mer sånn følelse, sånn der, ok, sonically, lyden jeg hører, eller flowen og ditten datten, det er sånn, ok, men han sier noe, folk har sagt til meg, hvordan kan du er liksom enlightened og ditten datten, men hører på så ignorant, low vibrational music noen ganger, som er negativ, og de sier jo det mest ignorant shit, som jeg er klar over, som, jeg vet jo det, og jeg, sånn, jeg vet at det kan også være toxic, fordi, men for meg er det følelsen som det gir meg, og som jeg kan høre på Young Dog. Young Dog er en av mine favorittrappere. Ikke mange som hater på det der ute, men han er faktisk en av mine favorittrappere. Og, men det er lyden, det er følelsen eller måten han sier ting på. Og det kan kanskje ikke være, ok, jeg har forståelse for det han sier der, men måten han sa det på, jeg bare, jeg skjønner akkurat den følelsen der. Jeg bare ikke klarte å sagt det eller formulere det på den måten der. Ja. Så det er mer sånn, det er bare noe som mover deg. Så det er bare mer designically som treffer meg da, over tekst, faktisk. Det der er fett, det der, når du gjorde det så minnte meg litt om Chris Tucker sin stand-up om Michael og Rick Ross og sånt. Ja, ja, ja. Når han hører på Rick Ross, he's so rough. Ja, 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 ja. Da han bare drar det, og det er sånn, man tenker ikke, ja faen, Michael Jackson fucker med liksom Rick Ross. Ja, ja. Det er ja, sånn, ja. Jo, men selvfølgelig det er et det. Uttrykk ja, ja. Som bare er sånn. Uttrykkelsen, ja. For jeg er også sånn. Hva heter det? Conveyer, nei, formidler. Ja, for jeg er også en sånn at jeg liksom, går rundt med ganske, ja, skal jeg ikke melde at jeg har reflektert i tanker, det blir litt heavy, men at det er sånn, jeg har, ikke sant, et bra kvinnesyn, bra, ikke sant, jeg er pro-gay people, pro-black, pro alt mulig, ja, ja. Men jeg hører på, jeg har satt det der under deg bare, men det er sånn, alt mulig, det er så mye musikk jeg hører på som egentlig har, som du sier, en fucka message. Men så er det et eller annet der som er litt sånn, jeg vet ikke, ass, det er en eller annen sånn følelse, kanskje det er med måten man har vokst opp eller noe sånt. Yeah. At det er noe realness, at det er sånn, selv om ting er fucked up, så sier man det på en eller annen måte at, ok, et eksempel er litt sånn, Stevie Griffin, er det han heter, han komikeren, som er sånn, han bare, I hate doing shows, han er stand-up komiker, liksom, I hate doing shows in the north, people hate me, because they'll say like nigger as they walk away. Oh, great show, nigger. Ikke sant? Og så går de vekk, mens han bare, in the south, at least they come up to you, that's a great show, nigger! Yeah. Det er sånn, they just say it to your face, with, med liksom ER-ending og hele pakka, liksom. Og han bare, men det er et, han bare, I'll fucking take a shot with that motherfucker. I'm calling him a cracker, motherfucker. La, la, la. Og så bare, we could have a fucking laugh. Men det er et eller annet i det der med at noen folk i hvert fall er real. Hvis du har et fucka syn på ting, så i hvert fall være ærlig med det, så det kommer på bordet. Det er genuint. Det er pure. Kan, ja. Ja. Men jo, jeg er, for meg er det, føler jeg har alltid tenkt på det, sånn,
er det bad eller å høre på den musikken jeg hører på? For jeg hører på ganske mye av det. Men det er følelsen i meg, det er verdt det. Og så er det sånn, jeg prøver å ha litt balanse. Jeg kan høre på klassisk musikk også, på noen sånn. Når jeg spiser mye mat og sånn, da prøver jeg å være sånn, så mye til stede og mindful som jeg kan. Da, da det er sånn, da hjelper det, det er ikke bra for meg å høre på heavy Young Thugga eller Pop Smoke i bakgrunnen, for da blir jeg helt, det er ikke til stede, men heller ha noe veldig soft classical music. Skjønner du, det skaper atmosfæren og viben for det. Og så mener heller når jeg skal på morgenen, eller, men da til og med på morgenen spiller jeg frekvenser. Jeg fyller en sånn beta-energizing-frekvenser som er bra for, når du våkner opp, da, som er nesten som å drikke en kaffe. I dag tidlig hørte jeg på det. Det er sånn, etter jeg har hørt på det og fått det litt inn, så kan jeg putte på noe heavy sånn hip-hop-regning som gir meg sånn, ok, den følelsen, ok, la meg gå ut nå. For det, hvis jeg kler på meg og føler meg, skjønner du, det gir meg litt mer ekstra confidence, da, liksom, leve seg litt inn i det. Du bare, Mick got my back. Ja, ja, ja. til og med på natta, så jeg spiller, jeg er avhengig av å ha lyd. Jeg vet ikke om det er en, jeg tror kanskje, jeg vet ikke om det er bra eller dårlig. Men hvis jeg er helt stille, så liker jeg det ikke. Da våkner jeg opp, det er sånn, jeg sover til sånn der ambiance. Ja, okay, ja. En sånn wave, som er veldig, veldig lav, men så vidt du hører det da. Så, ja, alt er ikke bare heavy hiphop og sånt, men 80% så er det det jeg hører på, det det går i. Men jeg prøver å ha litt balanse. Ja, jeg synes det er fint altså, å ha sånn, både house og disco shit, men også Meek Mill og Black. Ja, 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 ikke sant. Hva er tankene dine om å bli gammel da? Hvordan ser du for deg, hvem er Ome Batty som 85-åring liksom? Jeg skal leve til jeg er 120. 120 faktisk, uff. Jeg leste faktisk nylig om når du er, nei, innen 2050, så vil sånn gjennomsnittalderen være 120. Jeg vet ikke om det er sant, men det var en ganske sånn factual side jeg leste det på. Jeg bare, oi, shit, jeg er på god vei. Men da, ikke at jeg vil leve til 120, men for meg er det sånn, jeg vil bare ha good quality of life, så lenge jeg kan. Og noen som spurte meg, husker han Prince som spurte meg i USA om ja, han er litt sånn imot, ikke imot da, men han kan være litt sånn pirke på den vegan-greia. Han sa, hvis du vet du dør når du er 90 år, uansett om du er veganer eller ikke veganer, du kommer til å dø uansett. Og du kan velge å være veganer og kun spise det du spiser, eller spise alt mat du vil i verden. Og så sa jeg, ville likevel vært veganer, fordi da vil jeg ha en better quality of life enn en person som ikke spiser, ikke veganer, men som ikke spiser så rent da, ikke sant? Og jeg tror det effekter liksom, ja, mental og fysisk og sånt, det er jo 100%. Bevist, men jeg er jo kanskje litt mer redd for det selv. Jeg kan høre noen damer si, å, jeg gruer meg til å bli gammel og ditten datten og sånn. Jeg har ikke lyst til at kropp, jeg er veldig sånn glad i kroppen og ønsker å ta vare på det og sånn, så jeg ønsker å ta vare på det så lenge jeg kan, men det er ikke noen sånn frykt for å bli eldre eller sånt. Det er bare sånn, ok, older and wiser, more experience. Jeg er mer der, altså. Høftes. Hvem er det du har rundt deg da, tror du? Hva ser du? Før var det sånn, det kunne skremme meg litt, fordi ok, jeg må accomplish ditten datten innen en viss alder, jeg må gjøre ditten datten før jeg treffer. Så det kunne heller vært det som har skremt meg, at jeg har racing against time for å accomplish ting før jeg blir eldre. Men nå har jeg har mistet litt av den greia der. Eller jeg har ikke det inni meg. Hva slags mennesker er det? Hvem er det som du tror du fuck med når du som? Hvem tror du du sitter med? Liksom spiser middag med eller whatever liksom? Hva er din ideelle dag som 80-åring? Som 80-åring, da er jeg inne i et veldig tropisk sted, enten inne i en jungel eller noe sånt, og driver og brewer opp noen holistiske greier. Ja, ja. Prater om past lives og tester ut nye urter og sånt. Heftig. Ja. Heftig. Holistic man. Jeg liker det, altså. Jeg er 80 år. Heftig. Siste spørsmål. Hva er viktig å få med seg i et livsløp? Nå skal jeg si noe som jeg kanskje ikke vil si. Hva er viktig å få med seg et livsløp? Jeg føler ikke. Vi etablerer jo den plattformen her, as we speak, så det er ikke som er feil å si. Nei, ikke sant? Rammeverket blir satt every day, liksom. Ok, jeg vil ikke anbefale noe som kanskje ikke er bra å anbefale for alle. Hva er viktig for deg i hvert fall, da? Hva er viktig, hva tror du har vært viktig hittil, og hva tror du er viktig? Det her er et tverrsnitt av Ome Batty 2020. Ja. Hvilke tanker har du i dag? Liksom, om, men da si det igjen, sorry. Om livet, at det er sånn, hva bør livet inneholde egentlig? Hva er viktig å få med seg i løpet av det livet her? Jeg tror bare så mye experience som man kan. Experience er så mye som du kan, liksom, og tørre å gjøre ting, og ikke være
ja, være inne i den, ikke ha noen rammer da, men tørre å gå utenfor den boksen og utenfor sin komfortzone. Det er sånn, det er da man vokser mest, og man kan si sånn, ja, man er her for å, livet er en skole, vi er her for å lære. Jeg er ikke så enig i det. Det er sånn, jeg tror man er her for å experience, for å kunne evolve til noe annet, hva enn det er neste liv eller når man blir eldre. Men ja, experience så mye du kan uten å ha noen rammer rundt det. Jævlig hyggelig, man. Hyggelig, man. Takk for det. Det er jo svært. Nice.